Ja, vi har sunget dette her sangen nå tvei kvöld, eller sangkåre, og han stendig forresten som nummer 8 i blænen, det glemte jeg sige. Men jeg halte at vi skulle få lov til at, jeg skal ikke vet du her, få sangkåre jeg synger hjelp, og synger vi i de sørste versene. Vi alt synger vi i sørste versene av nummer 8, og så nyleie, til da var vi alle før langt, til ekla lagt, begge årene og leie, krøyn han kom. Så vi takker sørste vers. Og alt synger vi, gjør så vel. Så mildur som et lampe til vera skal, han monser nå. Lät øy av krossen nå, han tømte søgna samme vann, og vi halda fram að syngja, og det skal være nummer 23. Vi syngja som Felagssang nummer 23. Vilt du at Jesus skal koma til deg, kom trygg og hans blod. Lær den at stemme i. Jesus skal koma til deg, kom trygg og hans blod, trygg og hans blod. Vilt du at myrskri skal rydja fra deg, kom trygg og i frelsande blod. Stem jo i kamp. Kraft til frels og vers vi trygg av hans blod. Det kraft til frels og vers vi trygg av Jesu blod. Vil du at fylla skal salen som bød, kom trygg av hans blod. Vers
Ja, aftur kvöld vil jeg ønske at dere er velkommen. Eller hjertelig velkommen her nere, og også i Gundadalshøllene, og til de som kommer og sitter dette som fører fram her i kvöld, til det vil utvarspa eller sjønvarspa. Og vi ønsker til at Herren skal rykelig sikre noen, og vi bya innærlig om at alt det tryggvande må være en byande ande her i kvöld, så at Jesus kan virka, hele anden kan virka, og saler kunne bli flestar, og godsbarn kunne bli litt opp på høyre grunn, at vi kunne søtje himmelen, større kvöld, og at Jesus kommer kjøtt etter etter okken. Og så vil jeg vidt alle somel, vente okken til Luis Palau, og sier vi han, we again wish you, Luis Palau, heartily welcome among us tonight. Og han vil komme opp her, og her han har stått av Hálsi, og så gjerne fer han om han er gundet av høllene av Hálsa tøymon. Hjertelig velkommen. Thank you very much for that welcome tonight. Takk for det velkomst i kvöld. Yes. Choir, how are you tonight? Og Kåre, hvordan er det i kvöld? Are you all right? Er det leie? Yeah? Ja, det er godt. I can't hear you. You all right? I høyre, kom. At last, at last. Don't worry about the old timers. Ikke også som de som gammel. They'll be happy. Det vil han. I'll leave the Faroe Islands soon. Jeg ferdig kjøtt til Føroyum. How are you? All right? Det har det godt. More or less, huh? That's good. You sang very good. Og det sunker så vakkert. And you know that on the other hall down there is full tonight. Og til vite at i høllene, nyere høllene, hun er full i kvöld. People were going down half an hour ago. Det er langt jeg for halven timer siden begynner folk å være om her. And they can see us because of the television cameras. Og tegene sutter okken årsak av skjermen som setter opp her nede. So that they won't feel lonely. Let's give them a hand, shall we? Så de føler seg ikke ensamme at han her. Og la dere kunne klappe for dem. Kom. Let's give them a hand. Welcome all of you far away over there, huh? Already it's been 2 great days for me here in the Faroes. Allerede har vi opplevd 2 store underfulla dager her i Føroyum. I want to congratulate the committee that organized it. Jeg ønsker at nevntene til lukka. They've done a very good job. Det har gjort et størst arbeid. All the details are well taken care of. Alle enkelthetene tekner vel omsorgen for det. And people drive me here and there. Og til bestemt folk som kæra meg i midtelen. I've already eaten dry whale. Og jeg har allerede prøvet turra grind. With blubber on it. Ja, vi spitje, turren spitje. So I'm a Faroese now. Så jeg allerede en føringer. And I'm very proud to be here. Og jeg så stolt av å være her. And today we had a great women's coffee hour. Og fyrre parten der hadde vi en kvinnefond ved en kaffemåned. And over 130 women gave their lives to Jesus Christ. Og mer enn 130 kvinner gav liv til Jesus. And then we had a lunch with the men. Og så hadde vi en løtesam ved mannen. 45 men gave their hearts to Christ. Og 45 av dem gav hjertet til Jesus. So already God has been working here in this city. Så allerede Gud har virket her som bøye. Yes, and I thank the Lord for that. Og det takker Gud for det. How many of you have come here the 2 nights? Can I see your Nå hands? hver av dere har vært her begge kveldene. Let's see your hands. La oss ikke hendene. Choir? Og Kåre. Yeah, all right. Okay. And how many are you here for the first time? Og hver her for første ferie kveld. First time. Det som her All første right, choir, let's give them a hand. Come on, let's give them a hand. Yeah, good. Welcome tonight. Welcome. Yeah. Vær velkommen. Another question. En annen spurninger. This is youth night. Nå dette ungdomskveld. How many of you here and over there in the other hall? Hvor så mange tykker som her i overhøllene og tid her i nyere høllene. Listen carefully now. Nå lurten å være etter. Are 25 years of age and under. Det 25 år og yngre. Let's see your hands. 25 and under. Så ikke hendene 25 år og yngre. All right. Old timers, let's give them a hand. Come on. Og til som eldre Yeah, amen. Good. Welcome. Now, tomorrow, which is the last night, Vågne i andre kveld som seneste kvelden. all of you will bring your friends and your family Så vil det utregne å få viner og familie vi. and invite them to come for the closing service. Og bjør dem å være vid til det seneste møtet.
You know, we leave on Monday to go to Copenhagen. Og vi fer av sted mandag morgenen til Kjøpmannahavnar. We're going to start a campaign on Tuesday night, God willing, Og her skal vi begynne fundar om god vil kvölde. at the Forum in Copenhagen. Vi Føroyum i Kjøpmannahavn. And you know, something incredible happened last week. Og det var nekka fantastisk som hendte senaste vikum. The chairman of the committee that invited us to Copenhagen Orsaka meg, det var nekka utrolig som hendte senaste vikum. Han som bjóði okkum til Kjøpmannahavnar died suddenly last Monday. og døye brottliga senaste månaden. They found a tumor in his brain. Det har funnet at han hei finnst blodpropp. He was only 52 years old, Han var best 32 år gammal. 7 children, Hei bøtten. a very well-respected man in Copenhagen, En maver som hei viring i Kjøpmannahavn. and he was gone, just like that. Og just såleis for han. In 6 weeks, he felt a great pain in his head, Og i 6 viker hei han kjent pøyne i høttunum. and in 6 weeks, he was gone. Og innanfor 6 viker så var han It, ferdig. it reminds me of my father. Dette minner meg av pappa min. He was ill only 10 days. Han var sjukur bare 20 dager. He was only 35 years old, Bare 35 år gammal. and he was gone. Og så var han ferdig. But the chairman in Copenhagen and my father were ready. Men hesen leiaren i Kjøpmannahavn og pappa min tar var til reier. The other day, I was in England, Og for korsen var i Anglande. and the big newspaper headlines Og iverskriftene i bløvene her was 4 boys, English boys, var at 4 andre dranger who had gone skiing on a vacation in Switzerland. som hadde vært i skiferie i Sveis. And they disobeyed instructions from the teacher. Og gjør du ikke etter reglene. I don't know if you read it in your papers here in Jeg vet ikke Føroyum. om det var listet ut om føreske bløvene. And they fell over a cliff, all 4 boys. Og alle disse 4 får iver They were 12, 13, and 14 years old. Det var 12, 13 og 14 år gamle. And they were killed just like Og that. de var drittene ut til å få ut her. And the big question is this: Store spurningen hese. where did the Copenhagen chairman go? Nå hver får hese maver som døg i Kjøpmannahavn. He went to heaven. Han får til himmels. Where did my father go? Hver får pappa min. He went to heaven Han får til himmels. because he had Jesus Christ. Til han åtte Jesus Kristus. Where did the 4 English boys go? Nå hver får hese 4 engelske drangene. I don't know Jeg vet ikke, because I didn't know the boys. så jeg kjenner det ikke. But it's a question that we all have. Men dette spurninger som aktuelle for dere alle. Where do people go when we die? Hver fer menneske at det døy. And tomorrow I want to answer that question in the evening service. Og i morgen det jeg vil svære hese spurninger av kveldmøten. How to be sure Hvordan vi kunne være viss that you're going to heaven when you die. at vi fer til himmels da vi dødje. And all of us can be sure. Og alt vi kunne være viss i hese. So I hope you'll invite your friends tomorrow. Jeg vågner til bjøa vinen tikkere i annan kveld. I don't know where we'll put them, Nå, jeg vet ikke hva vi skal se det der. but bring them anyway. Men lykka mykje bjøa dem. That's not my problem. Det er ikke min trobeleid. It's the committee's problem. Det må nevnden tenke seg det. Amen. Thank you. Takk for det. Jeg hadde slett meg vel besøkt at han det er ikke hans trobeløyt. Men jeg var ikke om skulle bare gjøre noen tann trobeløykene bedre øysen. Det er best en kunngjør først til at 76 520 og en biler 76 520 se at Malaga. Husk det uttales noen sånn. Han skal flytast og 70.843 Toyota Camry grønner han skal løsne flytast. Så jeg vet ikke hvor øyre seg bilene. 76 520 og 70.143 til jeg vekna til at hvis noe henter som brandbiler, politiet kunne komme her. Så skulle vi høre sanger og syngja for dere. Komið og syngið saman til frelsafrøy. Frelsafrøy. Og at han til så kommer Michael av Verdur og Klaksvik av det bia.
Arne vi bia samman. Så ska jag mig läsa 2 vers ur Amos profeten. Till Amos 8 kapitel och versen 11 och 12. Her stender, «Der skulle koma, sier Herren, Herren, ta jeg sendte hunker i landet, ikke hunker etter breie, og ikke toste etter vattnet, men etter å høyre år Herrens. Ta skulle de røyka fra øynen hevnen et øren, og renna ur Norge og i Estor. De skulle fære hier og heier, løyte etter år i Herrens, men ikke finne dem. Så versen er ved 4 måneder tog, og det er egentlig alvarsamt som her stenter, og ta i vi suttja gos profetiene er i gingen ut, for at gos utvalgta folk vi vuker, er i mye så styrke det akkurat samføring i Heson at hetta profetiet her for øysen i øyne for å genge ut, kanskje før enn vi aner det. Enda i det første versen om vi at det skal være tostig etter å høyre år Herrens. År Herrens som vi høyre her i dag. Og som er livande og kraft og kvassa i nægget tvøyja svør. Jeg hoksa seg til at nægget føringer skal, som der stender ut i 17 versen, færre røyka, hier og heier, og løyt etter år i Herrens, og ikke finne det. Selv om det kanskje være nekva bøyblir å finne, men året vil dett. Tog til færre, Herren og tidlig samkommet sin heim, og det var ingen kraft etter å ut i møyra. Det er alvor til å hukse om. Skulle vi bya. Gav i himmel 24 okkar, jeg vet. Vend dere natt til tøyne kvöld, og takk og prøysa deg fire. Større nøye misken tøyne mot i okken. Takk deg fire, og øyne for ennå samle dere sammen om år tøyt. Til å kunne kjøre tøyt og yrabær evangelium. Vi takkar deg for deg mange, Herre, og i land til okkara som du har frelst. Og be oss innerlig om, Herre, at du signa bror okkara Luis Palau kvöld, og gjev hon år fra deg sjálvun, til at hele, Herre, og i anta og sannleika, og kraft fra deg sjálvun, så løs at jeg kan nå av hjertene, og enn fløyre kommer kjenne til som sin personlige frelsere, Arne ver og sant. Vi legger alt framfor til her i kveld, Herre, med sang og spil, og alt det tekniske, Herre, at alt måtte virke som det skal og øyer. Og be deg om, Herre, at du løye møte fra byrjan og til enda. Legg oss så løs i hendene tøyner, og takk og prøys at her, for i alt, og i tøyne døyre bare navnet. Amen. Så skulle vi færa at syngja saman aftur, og vi halde skulle vente okkom til de små og kårene atan og i blænon. Lät oss syngja nummer 36 fyrst. Nei, litt Jesus hægri, litt han opp så at verens her. Nummer 36. Litt Jesus hægri, litt han opp så at verens her. Ta evig litt opp, sier han, skal jeg dreie øtlemoen. Jeg råkner vi at de fleste då det. Stemmer jo i alt sånn. Alt synger vi. Litt Jesus hægri, litt han opp så at verens her.
som och kom. Lyft Jesus hægri, lyft Jesus hægri. Lyft han upp så att världen ser. Ta värre ditt ord upp, säger han, skall det trea ett låg till mun. Och så tackar vi nummer 34 i ösnen. Ta Jesus och hjärta mitt kom, ta Jesus och hjärta mitt kom. Ja, jag hade det att vi trönja till att stanna upp att som, så låt oss göra det. Och sen jag heter här vackra kör samman och få en gåva Felagssang framvägs. Nu. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Lyft Jesus syngið, ja men sameint. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Ena från träet nu. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Lyft Jesus syngið, ja men sameint. Ta Jesus och hjärta mitt kom. Och med en standa skulle vi så ösen täcka nummer 38. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Ja, sannolikt han där verdur, så låt oss synge väl vi. Stäm ju in. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Han vår frälst med kött och lammsens dyra blod, fria anda mun. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Öjna för att träna, kom. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Han vår frälst med kött och lammsens dyra blod, fria anda mun. Verdur att ära och verdur att lova och verdur att prysa han. Ja, tack för det, gör så väl och sessist. Och med det jag stått lite höjra så väl det synsja. Men nu för en sangböcker ur här ur havnen är synsja för jag kom till några ungfolk. Gör så väl. Hej. Ja, vi är glada för att kunna stanna i kväll och vittna om vår Herre frälsare. Och det vill jag gärna göra vi en liten sange som heter God hjälp med. Det är ofta så att när vi kommer människor att vi halta att vi kunde klara oss när själva att de behövs till Guds hjälp, men det var ju ofta så att ta i avständer och ta liv vi har fått en ända ta vi har nöjt att ropa goda lycka ta kämra nästan hjälp bra. Hjälp du mig kvann en dag, ja kvann en dag. I möjest av att vara så ensamor. Gud, hjälp mig en affär. Du jag vet att jag är mig själv och inte kan. Jeg skyldig at man nøyte støyna jord.
det sjálvur kunde klara allt. Men nu är så att det långa nytt och väl. Så är ju like a botch club be the Jesus hjälp mig. Kom ner out in on hatten gå till mig ja nu kom. I veit at mer tørvar døgna stersk og hånd. Hjelp meg ut ur myrskre og let meg sjå, Gud let meg sjå at du hever eina atlan just vi mer. Ei skilti at mer nøyttest døgna helst det sjálvur kunde klara allt. Men nu så att det långa nytt och väl. Så är ju like a botch club i det Jesus hjälp mig. Ei skilti at man nøyttest døgna helst det sjálvur kunde klara allt. Men nu så att det långa nytt och väl. Så är ju like a botch club i det Jesus hjälp mig. Hjälp du mig. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. The light that shines is the light of love, light in the darkness from the bow. It shines on me and it shines on you, shows what the power of love can do. I'm gonna shine my light both far and near. I'm gonna shine my light both bright and clear. Where there's a dark corner in this land, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. On Monday he gave me the gift of love. Tuesday peace came from above. Wednesday told me to have more faith. Thursday he gave me a little more grace. Saturday told me what to say. Friday he told me to watch and pray. And Sunday he gave me the party wine to let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Vi tar några få kunngjører nu. En sang av som syngja, en sang fyrir okkon som byrjar så løsner halt med kæra, naglamerkta hånd.
Inni i sangblænen som det har finnet i håndene, her en tekningar lepe. Og her stender mengt forvittneslitt av. Og det kom til få vi at senda det, skriva navnet tjatteguna, og så senda det videre, eller leda det litt etter som aller best leda det litt etter av stålen. Og sånn få det, og synte må vita om hentan teknikerlepa. Og i samband vi Vidjan Luis Palau, så det tver bøker tuttar til føres, her det her. Og her kom det øysene få nå her i kveld, ute i gangene, vi mengt annet som det øysene kunne få her ute, og her kom det hitje etter, selv om det så trangt, og det var tråka synder, så hvis man gjemmer syndra stund, så kan man få disse bøkene i håndene i kveld. Så skulle vi også si om strandfærslene. Det sånn at det kjipa for fering atter og fram, så man kan komme atter til huset i kveld. Og tettene fer ur Larvik, til Klaksvågar, 0020. Sam, for av Vestmanna til Øyrajeg, 23:30. Trøntur, fer ur Taursand til Skåpen klokkan 22:45. Og Dykvan fer inna Tofter ur Havn 22:45. Og Ritan fer hiane ur Nølsviar 22:30. Og i morgen, om nagar morgen verur, så breibrøding her klokkan 20:00. Breibrøding her klokkan 20:00. Klokkan 12:30 vil badnamøte. Og her får vi til høyta av foreldre at røyna få bøtnene nian her at høyra og suttja Luis Palau som kommer til å til døra. Om kvöldet vil så atter møte klokkan 20:00. Og tid sjølvande, og kanskje det her årafettelig sjølvande vil nytt, kanskje ikke helt rett, men her som føren det sjølvande ødelig hjertelig velkommen nyan atter til her som møter. Og nå skulle vi høre sanger syngja Halt, kæra, naglamerkta hånd. Halt, kæra, naglamerkta hånd. Takk for det.
Ja, og så nu en Luis Palau for å tale til dere. Så skulle vi alltid synge en sang sammen. Og som vi da hørte kveld, så det et særstakt ungdomskveld i kveld. Bådskapen er til de unge. Og vi har en ungdomssang i heften til nummer 22. Så let oss synge han. Vel Jesus nu og i lívsins, føgru, ungdómsmegi. Nummer 22. Og vi får at røysast og synge denne sangen sammen. Det tror jeg vi sikkert til, så gjør så vel. 22. Vel Jesus nu og i lívsins, føgru, ungdómsmegi. Gjev hon og hjarta tøyt så høyt og lat det slær. Ein vin og trosas for han og i sorg og glede. Og leia vil til kjøtt og alt og møter tær. Vel vinen besta og let han vera. Tvøy leiara gjøgnum løyve her. Han i ungdomsdøven tøyn, han vil til bera. Og i gjøgnum løyve alt til solen under fer. Hvor godt av løyve tidsis mest av meg og vanda. Ein vin at øya, ein som ser og skiller av. Om mykjetor og øyna, mengan til man standa. Og trygg vi ødlom til Jesus færa skal. Vel vi ditt besta, og let han vera. Og i leiara gjøgnum løyve her. Han i ungdomsdøven tøyn, han vil til bera. Og i gjøgnum løyve alltid solen under fer. Sørste vers, la dere stemme i et sommål. Og ta så tøyen her om søyer at enda. Til farsten av via og fagra sier strans. Og kvøra glede at det så strømt at lenda. At søtja Jesus og i eververa hans. Vel vinen besta, og let han vera. Tøy leiara gjøgnum løyve her. Han i ungdomsdøven tøyn, han vil til bera. Og i gjøgnum løyve alt til solen under fer. Vi tar et øyne fra treet, alt som nå. Vel vinen besta, og let han vera. Tvøy leiara gjøgnum løyve her. Han i ungdomsdøven tøyn, han vil til bera. Og i gjøgnum løyve alt til solen under fer. Takk for det, gjør så vel, sett det. Lykke er en Luis Palau byrja, så skal jeg vikenga at jeg får skaiver ta jeg sier årsrøkjena, eller dess årsrøkjena til Alfred Lorentzen i Kjeppmannhavn, som er en av leierne for fundarøyene som vera skal her i neste vik, og det var ikke av blodproppe, han døye, men av sotle og i heilanon. Årsrøkjena med. Let's bow our heads in prayer, shall we? Skulle vi bare høver okkar i bøn. Tonight should be a great night here. Hetta skulle være et størst kvöld.
And as you sit there with your head bowed on this youth night, Og som du sitter her i ungdomskvölden vi bøkten høtte, I want you to know that there will be an invitation at the end. så vil jeg du skal vite at vi enda av møtene vil en innbjøving. We want to make tonight Vi ønsker å gjøre i kvöld. a night of decision, Hette avgjøre kvöld, of dedication, at du ivergjøver det, and rededication. og at du endurgjøver det. And we want God to work with mighty power among us. Og vi ønsker at Gud skal arbeide vi veldig med i midten av oss. Some of you have come here tonight Noen av dere kommet her i kvöld. with burdens on your heart. Vi byr av hjertene. No one but you knows about them. Det er ikke noen to som kjenner disse byr. And some have come with struggles Noen kommet vi struje and og vi temptations. frestingen. Only you and God know about them. Og dette bare kjent mellom te og Gud. And here tonight, Og her i kvöld, God will meet your need. her det Gud kan møte tørvetøyene. And Jesus Christ can come into your life tonight Og Jesus Kristus kan komme inn i livetøyt i kvöld. and can come in with power Kan komme inn vi med. and take away any burden on your conscience. Og taka bort ene hver byr av samvetsketøyene. And he can give you supernatural power Og han kan gjøre til henne even naturlige med. by the Holy Spirit of God Vi heilige anda Guds. that can change your life forever. Som kan brøyta livetøyt for tøyre og atler over. Let's pray. La det komme bia. Our Father, Feir okkara. thank you that you love us all, Takk at du elskar okkar öll. and you love young people in particular, Og du elskar særlig at de unge. because there's so much of their life yet to go. Tøy at det sånn etter av livet herre. I pray, O Lord, tonight Og jeg bia herre i kvöld. that you would speak to all of our At hearts. du vil tala til öll okkara. But on this Saturday night, Og hetta her Leygarkvøld. especially, Lord, I pray for the young people, Så bia særlig fyrir tæmmen unge. that they will come to love you and follow you, At de vil komme at elska te og fylgja. to live a victorious life, Og liva et sikrande liv. a successful life, Et etnosamt liv. a life filled with the Holy Spirit. Et liv som heilige andans fyllt. Speak to our hearts, O Lord. Og herre tala til hjørstu okkara. We pray in Jesus' name. Vi bia i Jesu navne. Amen. Amen. Now, you know, God and the Bible Nu varst du god og Bibelen. are dedicated to redeem all of us, Endamali hettar at endurløysa öll okkum. not just to save our soul when we die, Ikke bara at frelsa sal okkar at hava dodja, but God is interested in body, soul, and spirit. men god áhugaður í líkam, sal og anda. He is interested in all of us. Han áhugaður í öllum persóni okkara. And on this youth night, Og hetta ungdómskvöldi, I want to speak to all of you with an open heart. så ønskja at tala til tykkum öll við ein opnu hjarta. I prefer to talk from the standpoint of the Bible Og eg ønskja at tosa ut frá tí sum Bibelen sigur. rather than the young people should hear it out there on the street. Heldur enn at ungdómur skal høyra det út í gøtuna. When I was a teenager in South America, Eg var teenager í Sur-Amerika. no one spoke to me about this subject at all. Var det ungen som nekkan at tosa við meg hetta evne. Nobody helped me to understand the problems of temptation Ungen hjálpte mér at skilja trúbelleikana við fresting. or how to handle temptation. Ella hvussu man skulle bera seg at í frestingu. The most that the preachers used to do, Nå ta mesta som predikantane gjørdum. they would point the finger at the congregation Jeg kunne peika fingur etter samkomna. and get a quivery voice that preachers tend to get. Og få en dømande rødt, såleis som predikanter ofte hava lindi til å få. And they would say, adulterers, Og hårkatlar, fornicators. silaisingar, And you would silaisingar. sit there as a boy. Og du sett her som en smatronker, But nobody explained what it was about. men ungen forklarar i hva det hele How do you overcome temptation? Hvordan kan du vinna av frestingu? They just told you that it was wrong. Det bara sørt her at det skreft. And tonight I want to speak with an open heart. Og i kvöld innskja tosa ærliga ved en åpnu hjarta. And we want to base it on a passage of the Bible Og vi færa av grunda hettar av et avsnitt i skriftene. on a young man. Og en ungan mann. He was only 17 or 18 years of age. Han var vært en 16-18 år gammal. Maybe he was 20, but no more. Møvliga var han 20, men ikke His eldre. name was Joseph. Navn hans var And Josef. he's going to read Genesis chapter 39. Og vi får nu lesa Første Mosebok kapittel 39. And if you think the Bible is boring, Og om du heldur at Bibelen turr, listen to this. så lusta etter hesen avsnittet. Some parts of the Bible are a little heavy, Nå, det nekre parter av Bibelen som tunnkere for but there are hjertet. many wonderful and exciting Men passages. nekver underfotler kapitlar og spennande kapitlar er. Listen to this one. Nå lusta etter hesen.
Og vi leser, det var første Mosebok 39, vi leser atlan kapitlen. Fære blei til Egyptalands ved Josef og Potifar ein Egypte som var hirmauer til fara og høvdinge i livvaktene, kjefti han fra Ismaelittenon og hadde haft han her vissær. Men Herren var ved Josef så at alt etnais honom. Han var i husen til herrasøynen Egyptanon. Og ta i Herre hans sa at Herren var vi honom og at Herren at alt i han gjørte etnast honom, fann Josef nage fri egen hans og slappa genga honom til handa. Han sette han over huset og gav honom upp i hendur alt og i han åtte. Og fra tog stund og i han hei sett han over huset og over alt i han åtte, sikna i Herren hus Egyptans for Josefs skuld. Sikning Herrens kvult i ødlun i han åtte, bæg i husen og av marskene. Så leit han alt i han åtte opp i hendur Josefs, og han hei ikkje egen i etter honom og i nøkron åttan i mætanon som han sjálfur åt. Men Josef var velvaksen og så vel ut. Neka etter hetta vente kona herre hansare eiensøyn av Josef og sier, kom og ligg tja mer. Men han vildi ikkje og sier vi kona og herre søyns, herre moin hever ikkje eiene etter mer og i nøkron i ødlen hus og søynon. Alt det han eier hever han lite mer opp i henter. Han hever ikkje meir å sige her i husen enn jeg, og han hever ikkje sutt mer utan til, tog to var kona hansare. Hvorfor skulle jeg nå kunne gjøre en så enda gjer og synda mot det gode? Og tog at hon det etter det tog seg hetta ved Josef, så ville han ikke være henne til vildar og jeg lytja tja henne eller heva vi henne å gjøre. Men så en dagen og han kom inn i huset å gjøre arbeidsut, og angina husfolkene var inne, tog hun i kappa hansara og sier, kom og ligg tja mer. Men han led kappan etter i hånd hennara og flytte av husen. Da hon sa at han hei lete henne av kappan etter og var flytter av husen, røpte hon etter husfaldsøynen og sier vidt deg, her sutja tid, han har finnet okkon en hebreiska mann her, er for å skam iver okkon. Han kom inn til moin og ville litja tja mer, men jeg røpte alt det jeg var meint. Og ta han hørte at jeg skær i Europa, let han kappa søyn etter tja mer og flytte av husen. Hon let no kappa hansara være litjande tja sær, inntil herre hansara kom til hus. Og sier så vidt jeg sama vi han, tan hebraiske træleren, og tog finnes okken her, kom inn til moin og for å skam iver med. Men ta jeg skær i råp, let han kappa søyn etter tja mer og flytte av husen. Ta jeg herre hansara hørte til ikona hansara sier, såleis hever talet hun båres i et måte mer, kom ekvelige ilt i han. Herre Josefs tok han og let han sette fengehuset som fengene til kongen så det faster ui. Og han var sittande her i fengehusen. Men Herren var ved Josefen og gjørte at han var vel lytter av atlon og let han finne nøye til fyrstålmannen fengehusens så at han sette Josef at anse etter atlon fengene i fengehusen. Han skipa for atlon i her skulle være gjørst. Fyrstøve med vår fengehusens hei ikkje egen i etter nøkron og Josefen var lite opp i henter til Herren var vi honom og let alt etnast som han tog seg fire. Here they have the life story of a 17-year-old boy. Her har vi et livssøvn av en 16-årig gamle drønge. And you know, early in his life, Og var stå tullja i liven. he was plunged into a corrupt society. Så fann han seg i en korrupt samfella. The Egyptian empire was depraved beyond imagination. Egyptaland var forderva meir enn hva vi kunne hugsa okkom. And tonight, as we talk about Joseph, Og i kvöld som vi tås om Josef, I want you to remember, så vil jeg til skulle minnast Joseph was very young, at Josef var sera unger, and he was tremendously tempted. og han var frast av en sera stauran hot. But he had made the big decision early in his life. Men tullja i liven har tidsi så store avgjør. That's why I love on youth nights to talk to young people. Tui det at jeg av ungdomskvöldun elskja at tåsa til teg, Decision is the key. at avgjøren ligelen. And you know, there are three major decisions that will mark your life. Og til trutjar høvus avgjøren som vilja markera livtvitt. The first one is, will you surrender to Christ? Den første hendan at du gjever di ivet til Kristus. Second, will you be sexually pure? Og den neste hendan at vil du være seksuelt reiner. And thirdly, who are you going to marry? Marry. Og den tredje hvem fært var gifta det vi, eller ikke gifta det vi. Those decisions will mark your life forever. Nå hesar avgjører
vilja seta sitt preg av livet för resten av livet. If you receive Jesus Christ, Om du teker emot Jesus Kristus, there is great hope of a marvelous life ahead of you, så det stor vagn för ett förunderligt liv för framma and even for eternity. och ända för ävenlikan. But if you receive Jesus Christ, Men om du teker emot Jesus Kristus, and you don't know how to control your temptations, och du vet inte hur du ska bära dig åt I frestingen, and you fall into sexual sin, och du fettler I sexuella synden, you can hurt yourself in a terrible way. så kan du såra dig självan av en fruktlig hatt. And all of us are tempted. Och vi blir frestade. So we've got to know how to handle Så temptation. vi må vita hur vi kunna bära oss åt I frestingen. But if you maintain yourself sexually pure, Men om du håller dig självan sexuellt reina, and then you choose the wrong husband or the wrong wife, men så velet han skriva mannen eller ta skriva konerna. even though you may go to heaven when you die, Sjalt om du fer til himmels har du dør, and even though you didn't fall into gross sin, og enda om du ikke falt til storen synden, nevertheless you could hurt yourself terribly. så kan du allikevel svara dig självan og Now, medalja nek. tonight we don't have time to talk about choosing a husband or wife. Og I kveld har vi ikke stunder at ta som å velge tjonafela, But va? I want you to notice three things about this man Joseph. Men jeg ikke at du skal lage mest til 3 ting I samband vi henta unga mannen Josef. First, For det første, he was a very successful young man. han var en etnosamer unge maver. Secondly, Og for det neste, even though he was successful, at sjalt om han var etnosamer, he was terribly tempted in a personal way. så var han allikevel personlige, ekvelige hardt frestaver. But thirdly, you will see, Og det tredje vil du finne der. Joseph had victory over temptation. At Josef åtte syren I fresting. First, he was a successful young man. For det første, han var en etnosamer, en successfull You know, unge maver. God's desire for you as a young woman, Nå Guds ønske vi tar som en unge personer, and his dream for you as a young man, og dreimeren vi honom vi tar som en unge maver. you find it all over the Bible. Så det finner du alle stedene I Bibelen. He wants you to have victory, Han ønsker at du skal ha syr I livet. to have success. At du skal ha etno. He doesn't want you to be a failure. Han ønsker ikke at det skal misetnast til God doesn't want to see you dark and unhappy. God ønsker ikke at suttje til miskan og ikke gleden. God doesn't want you to be down and depressed. God ønsker ikke at du skal være at du skal være deprimeret og være nirren. He wants to lift you up. Han ønsker at lytte deg opp. He wants to fill you with the Holy Spirit. Og ønsker at fylle til vi andasøyne. He wants to give you power. Han ønsker at gjøre deg kraft. He wants to give you joy. Han ønsker at gjøre deg glede. He wants you to be a complete person. Han ønsker at du skal være en fullkommen person. Not perfect, Ikke fullkommen i tannforstand. because we live in an imperfect world. Så vi vil leve I en ofullkommen heime. But he wants you to be complete. Men han ønsker at du skal være fullkommen I honom. And that's possible Og dette møvelig. when you've got Jesus Christ in your heart. Da du har Jesus Kristus og hjertet You are filled with the Holy Spirit. så du fyllt vi heilige andan. You walk with God. Så livet du vi gode. And that's what Joseph did. Og det just det som Josef gjør det. Now, because he was successful, Nå tog han var etnosamer, his brothers were envious of him. så var brøver hans eventyr nå. So they sold him as a slave to Egypt. Og tog var at selv av han som træl til Egyptaland. And it's very interesting to see. Og til Ahua vært suttja. As soon as he arrives in Egypt, Så kjøtt som han kom til Egyptaland. Joseph so walked with God. Josef On your heart. vi byrde av hjertanen. No one but you knows about them. Det andre utan to som kjenner disse byrde. And some have come with struggles Nøkker kommet vi struje and og vi temptations. frestingen. Only you and God know about them. Og det bare kjent mellom te og god. And here tonight, Og her I kveld, God will meet your need. her det god kan møte tørvetøyne. And Jesus Christ can come into your life tonight. Og Jesus Kristus kan komme inn I livetøyt I kveld. And can come in with power. Kan komme inn vi med. And take away any burden on your conscience. Og taka bort ene hver byrde av samvetsketøyne. And he can give you supernatural power Og han kan gjøre til henne even naturlige med. by the Holy Spirit of God Vi heilige anda gods. that can change your life forever. Som kan brøyta livetøyt for tøyre og atler over. Let's pray. La det komme bia. Our Father, Feir okkara. thank you that you love us all. Takk at du elskar okkara öll. And you love young people in particular, Og du elskar særlig at de unge. because there's so much of their life yet to go. Tøy at det sånn etter av livet herre. I pray, O Lord, tonight Og jeg bia herre I kveld. that you would speak to all of our At hearts. du vil tala til öll okkara. But on this Saturday night,
Og hetta her Leygarkvøld. Especially, Lord, I pray for the young people, Så be jeg særlig for dem unge. that they will come to love you and follow you, At de vil komme at elska til og fylgja. to live a victorious life, Og liva et sikrande liv. a successful life, Et etnosamt liv. a life filled with the Holy Spirit. Et liv som heilige andans fyllt. Speak to our hearts, O Lord. Og Herre tala til hjørstu okkara. We pray in Jesus' name. Vi ber i Jesu navn. Amen. Amen. Now, you know, God and the Bible Nu varst du god og Bibelen. are dedicated to redeem all of us, Endamáli hettar at endurløysa öll okkum. not just to save our soul when we die, Ikke bara at frelsa sal okkara ta vi dodja, but God is interested in body, soul, and spirit. men god áhugaður í líkam, sal og anda. He is interested in all of us. Han áhugaður í öllum persóni okkara. And on this youth night, Og hetta ungdómskvöldi, I want to speak to all of you with an open heart. så ønskja at tala til tykkum öll við ein opnu hjarta. I prefer to talk from the standpoint of the Bible Og ég ønskja at tosa ut frá tí sum Bibelen sigur. rather than the young people should hear it out there on the street. Heldur enn at ungdómur skal høyra það út í götuna. When I was a teenager in South America, Ég var teenager í Suður-Amerika. no one spoke to me about this subject at all. Var það ongin som nekkan at tosa við mig hettar evne. Nobody helped me to understand the problems of temptation Ongin hjálpti mér at skilja trúbulleikana við fresting. or how to handle temptation. Ella hvussu man skuldi bera sig at í frestingum. The most that the preachers used to do, Nú ta mesta som predikantane gjørdum. they would point the finger at the congregation Það kundu peika fingur eftir samkomuna. and get a quivery voice that preachers tend to get. Og få en dømande rödd såleis som predikanter ofta hava lindi til að få. And they would say, adulterers, Og horkallar, fornicators. sílæsingar, And you would sílæsingar. sit there as a boy. Og du sett her som en smatrongur, But nobody explained what it was about. men ongin forklara í hvað það heila How do you overcome temptation? Hvordan kan du vinna af frestingum? They just told you that it was wrong. Þeir bara sögðu þér at det skæft. And tonight I want to speak with an open heart. Og í kvöld ønskja tosa ærliga við en opnu hjarta. And we want to base it on a passage of the Bible Og vi færa að grunda hettar á et avsnitt í skriftinu. on a young man. Og en ungan mann. He was only 17 or 18 years of age. Han var vært en 17-18 år gammal. Maybe he was 20, but no more. Møvliga var han 20, men ikke His eldre. name was Joseph. Navn hans var And Josef. he's going to read Genesis chapter 39. Og vi får nu að lesa Fyrsta Mosebók kapitel 39. And if you think the Bible is boring, Og du heldur að Bibelen turr, listen to this. så lusta eftir hesen avsnitti. Some parts of the Bible are a little heavy, Nú, det nekkur partar av Bibelen som tungir af but there are many wonderful and exciting Men passages. nekkur underfullir kapitlar og spennandi kapitlar Listen to this one. Nú lusta eftir hesen. Og vi lesa, det var Fyrsta Mosebók 39. Vi lesa allan kapitlen. Færi blei til Egyptalands ved Josef og Potifar ein Egypte som var hirmauer til fara og høvdingi i løyvaktene, kjefti han fra Ismael littenon og hadde haft han her vissær. Men Herren var ved Josef så at alt etnais honom. Han var i husen til herrasøynon Egyptanon. Og ta i herre hans herre sa at Herren var vi honom og at Herren at alt i han gjørte etnas honom, fann Josef nage for egen hans herre og slappa genga honom til handa. Han sette han over huset og gav honom upp i hendur alt og i han åtte. Og fra tog stund og i han hei sett han over huset og over alt i han åtte, sikna i Herren hus Egyptans for Josefs skuld. Sikning i Herrens kvult i ötlun i han åtte, bæja i husen og av marskene. Så leit han alt i han åtte upp i hendur Josefs, og han hei ikkje egen i etter honom og i nøkron åttan i mætanon som han sjálfur åt. Men Josef var velvaksen og så vel ut. Nekka etter hetta vende kona herre hans egensøyn av Josef og sier, kom og ligg tja mer. Men han vildi ikkje, og sier vi kona herre søns, herre moin hever ikkje egene etter mer og i nøkron i ötlen hus og søynon. Alt det i han eier hever han lite mer oppi henter. Han hever ikkje meir a sige her i husen enn jeg, og han hever ikkje sutt mer utan te, tog to var kona hans herre. Hvorfor skulle jeg nå kunne gjøre en så enda gjer og synda mot det gode? Og ta at hon det etter det tog seg hetta ved Josef, så ville han ikke være henne til vildar og jeg lytja tja henne eller heva vi henne a gjera. Men så en dagen og han kom inn i huset a gjera arbeid sutt, og angren av husfolkene var inne, ta tog hun i kappa hans herre og sier, kom og ligg tja mer.
Men han lät kappan etter I hånd hennara og flytte av husen. Da hon sa at han hei lete henne av kappan etter og var flytter av husen, røpte hon etter husfaldsøynen og sier vidt deg, her sutja tid, han har finnet okkon en hebreiska mann her for skam iver okkon. Han kom inn til moin og ville litja tja mer, men jeg røpte alt det var meint. Og ta han hørte at jeg skær I Europa, let han kappa søyn etter tja mer og flytte av husen. Hon let no kappa hansara vera litjande tja sær, inntil herre hansara kom til hus. Og sier så vidt sama vi han, tan hebraiske træleren, og tog finnes okken her, kom inn til moin a føra skam iver med. Men ta I skær I råp, let han kappa søyn etter tja mer og flytte av husen. Ta I herre hansara hørte til ikona hansara sier, såleis hever talet hun båres I etmåde mer, kom ekvelige ilt I han. Herre Josefs tog han og let han sette fengehuset som fengene til kongen så det faste roi. Og han var sittande her I fengehusen. Men Herren var ved Josefen, og gjørte at han var vel lytter av atlon, og let han finne nøye til fyrstålmannen fengehusens, så at han sette Josef at anse etter atlon fengene I fengehusen, han skipa for atlon I her skulle være gjørst. Fyrstålet med over fengehusens hei ikke egen I etter nøkron, og Josefen var lite opp I hender, til Herren var vi honom, og let alt ednast som han tog seg fire. Here they have the life story of a 17-year-old boy. Her har vi livssøvende til en 16-årig gamle dronje. And you know, early in his life, Og var stå tullja I løyven. he was plunged into a corrupt society. Så fann han seg I en korrupt samfella. The Egyptian empire was depraved beyond imagination. Egyptaland var forderva, meir enn hva vi kunne hugsa okkom. And tonight, as we talk about Joseph, Og I kvöld som vi tås Josef, I want you to remember, så vil jeg til skulle minnast Joseph was very young, at Josef var sera unger, and he was tremendously tempted. og han var frest av en sera stauran hot. But he had made the big decision early in his life. Men tullja I løyven her tidsi så store avgjør. That's why I love on youth nights to talk to young people. Tog det at jeg av ungdomskvöldun elskja tåsa til teg, Decision is the key. at avgjøren ligelen. And you know, there are three major decisions that will mark your life. Og til trutjar høvus avgjøren som vilja markera løyvtøyt. The first one is, will you surrender to Christ? Den første hendan at du gjever di ivet til Kristus. Second, will you be sexually pure? Og den neste hendan at vil du være seksuelt reiner. And thirdly, who are you going to marry or not marry? Og den tredje hvem fært var giftade vi, eller ikke giftade vi. Those decisions will mark your life forever. Nå hesar avgjører vilja seta sitt preg av løyvtøyt for resten av løyvene. If you receive Jesus Christ, Om du teker imot Jesus Kristus, there is great hope of a marvelous life ahead of you, så det stor vagn for et forunderligt løyv for framma, and even for eternity. og enda for evanleikan. But if you receive Jesus Christ, Men om du teker imot Jesus Kristus, and you don't know how to control your temptations, og du veit ikke hvordan du skal bæra di I frestingun, and you fall into sexual sin, og du fettler I seksuellen syndum, you can hurt yourself in a terrible way. så kanst du svara dig sjálvan av en fruktligan hatt. And all of us are tempted. Og vi blir öll frestagen. So we've got to know how to handle Så temptation. vi må öll vita hvordan vi kunne bæra okkur I frestingun. But if you maintain yourself sexually pure, Men om du heldur dig sjálvan seksuelt reina, and then you choose the wrong husband or the wrong wife, men så velet han skaiva mannen eller ta skaiva konuna. even though you may go to heaven when you die, Sjalt om du fer til himmast har du døyr, and even though you didn't fall into gross sin, og enda om du ikke falt til stauren syndum, nevertheless you could hurt yourself terribly. så kanst du allikevel svara dig sjálvan og Now, medalja nek. tonight we don't have time to talk about choosing a husband or wife. Og I kvöld har vi ikke stundur at ta som velja tjunafela, But va? I want you to know there's three things about this man Joseph. Men ikke at du skal letja mest til tru ting I samband vi henda unga mannen Josef. First, For det første, he was a very successful young man. han var en etnosamer unge maver. Secondly, Og for det nasta, even though he was successful, at sjalt om han var etnosamer, he was terribly tempted in a personal way. så var han allikevel personliga, ekvelig hardt frestaver. But thirdly, you will see, Og det tredje vil du finne der. Joseph had victory over temptation. At Josef åtte syren i fresting. First, he was a successful young man. For det første, han var en etnosamer, en successfull You know, unge maver. God's desire for you as a young woman
Nu Guds ønske vi tar som en unge personer. And his dream for you as a young man. Og drømmeren vi honom vi tar som en unge maver. You find it all over the Bible. Så der finner du alla stedene i Bibelen. He wants you to have victory, Han ønsker at du skal ha sigur i livet. to have success. At du skal ha etno. He doesn't want you to be a failure. Han ønsker ikke at det skal misetnast at God doesn't want to see you dark and unhappy. God ønsker ikke at suttja til miskan og ikke gleden. God doesn't want you to be down and depressed. God ønsker ikke at du skal være at du skal være deprimeret og være nirre. He wants to lift you up. Han ønsker at lytte deg opp. He wants to fill you with the Holy Spirit. Og ønsker at fylla til vi andasøyne. He wants to give you power. Han ønsker at gjøre deg kraft. He wants to give you joy. Han ønsker at gjøre deg glede. He wants you to be a complete person. Han ønsker at du skal være en fullkommen person. Not perfect, Ikke fullkommen i tannforstand. because we live in an imperfect world. Så vi vil leve i en ofullkommen heime. But he wants you to be complete. Men han ønsker at du skal være fullkommen i honom. And that's possible Og dette møvelig. when you've got Jesus Christ in your heart. Da du har Jesus Kristus og hjertet You tøyne. are filled with the Holy Spirit. Så du fylt vi heilige andan. You walk with God. Så livet du vi gode. And that's what Joseph did. Og det just det som Josef gjør det. Now, because he was successful, Nå tog han var etnosamer, his brothers were envious of him. så var brøver hans var eventyrkjør nå. So they sold him as a slave to Egypt. Og tog var det selv av han som træl til Egyptaland. And it's very interesting to see. Og til Ahua vært av Suttja. As soon as he arrives in Egypt, Så kjøtt som han kom til Egyptaland. Joseph so walked with God Josef, han levde så nær gode. that he became successful. At han eisen her gjørdes etnosamer. Even though he was a slave, Kjøtt han var en træler. sold for only 30 pieces of silver. Kjelter bært for 30 og silverpenninger. He was a young fellow, Han var en unger med very young. Sera unger. And yet, as soon as the fellow who bought him looked at Joseph, Så kjøtt som teier som kjøpte han, så han, he realized here was a brilliant young man. så var det klar over at her er en enastandande unge He was maver. trustworthy. Han var alleides verder. He could rely on him. Man kunne lytte av han. And he made him manager of all his estate. Og ta gjørte han til høvdinga iver ötlun. Now, the man who bought him Og til hirman. Was Og ta the som head- kjøpte han. was the head of the secret police, Nå maveren som kjøpte han, var han som var leier iver hemmelige politino. a very powerful man in an Egyptian empire. Han ser tutninga mykje maver i det egyptiska kejsaravelden. But over and over it says Men atter stendig det. that Joseph was successful. Josef hei etnuna visser. Why? Kvui. The secret is mentioned in this chapter Nå landamalet omtala i hesson kapitlen. 7 times. Tjei ferir It says, the Lord was with Joseph, the Lord was with Joseph. ver det sagt at Herren var ved Josefe, Herren var ved Josefe. 7 times Tjei ferir. in just one chapter. Og i bare ein kapitlen. The presence of God with this teenager. Nå Guds nærvera vi hesson teenageren. He was so young, Han var så unger. and yet God was with him, Men karten god var vi so honom. that even this pagan man, Så enda hesson hetninga maveren. who was a hard man, Som var herrer av sinne. the head of the secret service, Som var leier av hemmelige politino. in a pagan empire, Og gjennom hetnon rydje. recognized that Joseph was special. Han innså at Josef var nekka særligt. And you know, I want to ask you as a young man or woman tonight, Og jeg vil spyrja tikkun som unge menn og unge kvinner i kvöld. do you have the presence of Jesus Christ in your life? Hever to nærvera Jesu Krist og i tøyne løyve. Can people see the presence of Christ in your life? Kunne folk suttja nærvera Kristus er i tøyne løyve. Even though you're young, Sjalt om du er unger. is there something about you as a young woman Er det nekka vitt her som en ung kvinna? or as a young man Eller som en unge maver? that people can tell Så folk kunne si om det. there's something about you At det er nekka vitt her. that says yes, Så sier ja. he's successful Han hever etnuna visser. because Christ is with him? Tøy Kristus er vi honom. And you know the secret of success, Og varst du landamale vi er etnuna according visser. to the Bible, Og i trav i Bibelna is Christ lives in me. er at Kristus lever i mer. Christ lives in me. At Kristus lever i mer. When Christ lives in me, Da Kristus lever i mer. I may not be the most intelligent person in town. Det kan være at jeg har ikke hakst og vidstøvene her i landet nå. I may not be the greatest student in the world. Kanskje er ikke den beste nærmengren her. I may not be the richest person in the world. Kanskje er ikke den rykast i heimen nå. But there is spiritual success. Men her er antallet etna ved mer. And the Bible says to young people, Og Bibelen sier vi til unge. fear not, I am with you. Øttast ikke vittikon. Don't be afraid, I am your God. Vær ikke bensjen et godtikkere. I
will strengthen you. Jeg skal styrke tykkun. I will help you. Jeg vil hjelpa tykkun. I will uphold you with my victorious right Jeg vil hand. halda tykkun oppe ved min sigers hand. It's a tremendous promise. Og hetta et veldut lyfte. And when I see so many young people here tonight, Da jeg suttje sånne ung mennesker her I kveld. I hope that all of you Jeg vågner og ikke alt will really know vil jeg virkelig komme kjenne that Christ lives in you. at Kristus lever ut her. That it isn't just a theory in your At head. det ikke bare en teori som du kjenner I høttene. It isn't something you do on Sunday. Nega som du praktiserer sunnedager. It's real. Men nega verilig. Every day, Kvenn den eneste dag. wherever you go. Oansett hver du Whether you're doing sports, Om du I sporten. or going out with a boy or a girl, Eller du fer ut ved noen elskaja. or working, Eller du en or arbeidsplass. going to church. Eller du fer en møte I kyrkja. Wherever you go, Oansett hver du that Jesus Christ is in control. Hettar Jesus Kristus over So, rei I livet tøynum. Joseph was a successful young man. Så Josef var en etnesamer unge man. And you know what the Bible says? Og vet du hva det Bibelen sier? Don't you know that you are the temple of God, Vid at det ikke at tid et tempel Guds, and that the Spirit of God dwells within you? og at heilige ande Guds bor I tykkun? What a tremendous truth. For en veldig sannleik. When you think about sexuality Da det hugsar sexlivet and about temptation, og frestingar. that you as a woman, At du som en kvinna, you as a man, at du som maver, you are a temple of God at du et tempel Guds. if you have Jesus Christ living in your heart. Du hever Jesus Kristus livande ut her. So God wants to live within you. Så Gud ønsker at liva inni ut her. He actually wants to make of your body Og I verlega ønsker han at gjera bortir ur lika med tøynun. the temple of God. Tempel Guds. It's an amazing truth. Nå hette And utroligt. the Bible says, Men Bibelen sier before I formed you in your mother's womb, at åren du var myndaver I mor livet, I already knew you. så kjente jeg til allereie. And before you were born, Og åren du var born I heim, I separated you for myself. så sette jeg til søyes til mutt endamal. When I think of that, Og ta I hugsa hattar, as I said last night, som jeg sier I Gjørkvøld, I'm just awed by the subject. så jeg veri et berg tidsin av evnunum. Just think of yourself. Hugsa det sjølvan. Before your father and mother came together, Åren mamma og pappa tøyn kom saman. and whatever happens inside the mother happened, Og oansett hver hente innanfyrir. and the little something got together there. Og det var nekka evaska lyte som fann vegin saman. Before you began to be you inside your mother, Åren tu byrja I morlivet a vera tu. God says, I already knew you. Sier God, ta kjente jeg til allereie. He knows you Han kjenner til, He og han kjenner understands til. you. Han skiler til. because he knows you from the beginning. Så han kjenner til fra starten av. And even though physically our father and our mother put us together, Og selv mamma, foreldre okkara likamligt sette okkar saman, yet in reality, og I vereleikan, it is God himself så var det God sjálfur who gave you life. som gav til liv. So sex is a very sacred gift of God. Så at sex en heilig gava fra Gud. And therefore, when we talk about sex, Og tog det at vi tås om sex, we're talking about the most pure thing in the whole world. så tås vi om det mest reina og I öllun heiminum. Sex impulses and sex desires are from God. Det seksuelle innskjene og impulser, det fra Gud. Sex was created by God. Sex, eller kjenslivet, det var skapet It's a av Gud. gift of God. Det en gava fra Gud. It's awesome. Og det underfullt. It was made to create a life. Og det var gjort til å skapa liv. My wife and I have 4 sons, Så kona min og jeg har 4 syner. all boys. Ja, 4 syner, at Yeah. yeah. Sons are usually boys. Huh? Yes, Yeah. suppose so. Yeah. And when we had the first one, Da har vi finket den første, I got married, of course, before that. så var jeg var gifter, vi var giftaren. Yeah. And when my wife, we realized she was expecting a baby. Da har vi var klar over at hun vanta en sær, And the days got closer and closer. og davren narskajist. We were in a conference in California. Så var vi til noen samfunnsmøter I California, And suddenly one night, og knappt en nattina, 7 months had gone by. da hun var kommet, eller gynnt 6 måneder, And the doctor say it's supposed to be 9 months. jo, så vidt det var jeg så sier lagt henne til 9 måneder. And suddenly in the night, my wife says, Knappt og nattina sier kona min, come on, let's go, let's go. kom an, Louis, let dere fære. We got to go to the hospital. Vi må fære sjukhuset. It was about midnight. Og det var midnatten. And I said, why now? Hvor nu, sier jeg. And she said, well, the baby's coming. Sier jeg, ja, men baby, vi koma. I said, it's midnight Sier jeg, men til midnatten. and it's
7 months? Og til kjenta She said, it doesn't matter, we've got to go. Og til lykka mykje lov som vi må færa. We were staying in the home of some friends. Vi bor ikke noen vinen. We got in a car, Så vi får i en bil. called up a Christian doctor that we Og knew. vi sendte på en tryggvande We were far away from home. Vi var lengt bort fra heimann fra. And he came to the hospital. Han kom til sjukhuset. And he took her inside. Og han tok kona mine inn av stovene. And he came out with a long face. Og han kom ut til mine ved en langen anlite. And he said, we better pray. Og han sier, vi må heldig bia. He said, I don't know what's going on inside your wife. Jeg vet ikke hva for fram innan og i konen døgnet. The baby's heart is very irregular. Men hjertet til baden og gonger ureglerlig. Instead of going thump, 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 Og stedet for at genga reglerlig tam, tam, tam. it's going ta-dum, ta-dum, ta-dum. Så fer det så leis. Ok, så fer det ta-dam, ta-dam, ta-dam. Very good, very good. And so we prayed. Så vi boe. And then he disappeared again. Og så forsvann lakten etter. An hour later, he came again. En tøyma seitene kom han. His face was long. Og anlitt hans var framveis lengt. He said, I don't know what's wrong. Something's wrong. Jeg vet ikke hva det gale, men okkur det gale. So we prayed again. Så vi boe etter. And I said, well, save my wife's Og sier jeg, frels eller bjerga livet til kone mine. I know her. I don't know the baby. Jeg kjenner henne, jeg kjenner ikke babyen. He disappeared again. Og så får han etter vekk. At 5:30 or 6 o'clock in the morning, Klokkan 6 om morgenen her alene. he came out. Da kom han ut. Now he was smiling from ear to ear. Nå smultes han fra en øyre til anna. And he says, Og han congratulations. sier til lukko. You are the father of 2 boys. Du papi til 2 syner. Oh, I was so excited. Og jeg var så spent. I don't remember this. Og jeg kan ikke minnes dette. But my friend said that I started jumping up and down. Men vinnene kommer og sier, jeg får hoppa. 2 sons. 2 syner. Me. En. In one shot. Og jeg en skåten. Wow. It was incredible. Utroligt. And one of them is on the platform tonight. Og en plattformen her i kveld. And you know, when you look back on it, Og så er det at du hikker etter ham. it's so sacred Hette så heilat. to think that my wife and I, Jeg hugsa seg at kona mun og en. by the goodness of God, Vi gøske gods. we made these boys. Så gjørte vi hese dranger. Well, my wife made them more than I did. Ok, kona mun hei nekka vitta gjerreisen. But you know, I had my little part. Men jeg hei mun parst. And sex is such a beautiful gift from God. Og sex en underfått gava fra gode. It's not dirty. Ikke nekka skite vittu. It's not sinful. Ikke nekka syndafullt. It's not wrong. Og ikke skarft vittu. It's not an enemy of the human race. Og til ikke futjende til manna attena. It's a beautiful gift. Men en underfått gava. Not only to be enjoyed, Ikke bare en njóta. but the result usually is babies. Men urslitet vanlige bøtten. And it's beautiful to see what God can do with a young man and woman. Og til underfullt av suttja hva det Herren kan gjøre ved en unge mann og en ungare kvinne. So sex is a gift from God. Så kjenslivet en gava fra gode. It's not dirty, Det ikke skite. not wrong. Og ikke skarft vittu. It's marvelous. Og til underfullt. And you should thank God that He made you the way He made you. Og til å takka god for at han har gjort det så som han har gjort det. The Bible also teaches Bibelen lærer oss eisene. that to feel attracted to the opposite sex is not a sin. Hetta å føla seg tiltrekkende til motsatta kyni ikke synd. It's not a sin in itself, Det ikke en synd til seg sjølven. but if you allow it to control you, it can become a sin. Men om du løyver til at det var reie av det her, så kan det gjøre synd. If you begin to fantasize and imagine things in your mind that you shouldn't, Om du börjar att ömynda det här och fantasera och i sinnen och slukt och inte skulda. if you begin to look at someone of the opposite sex Om du börjar att hitta efter onkarna motsatta kynen. and begin to covet them in the wrong way, Och begynner att tro att vi kommer att skriva en now hot. that can become a sin. Nå, hatta kan göras en synd. Because we are sinners, you see. Tog sagt att vi är syndare. We are a fallen human race. Vi är en fallen manna att. And even though sex is a gift from God, Och havas känslivet av sex är en gåva från Gud. we can misuse it. Så kunde vi missbruka detta. And then we bring trouble. Och ta det att trobelagarna är inne. But the body is sacred and it's eternal. Men likame heilat och till evigt. It was meant to be a temple for God Himself. Och atlarna vet att det skulle vara templet av Gud och ångenören. And God's ideal for you as a young man or woman Guds ideal för te unga kvinna och unga mäver is that you live in purity, är att du lever i reinleika in holiness, och i hela leika. and then you will be satisfied Och ta det att du vill finna väldigt nöjdsam and actually happy.
og gerast verilega glæver. And you will enjoy life, Og du vil njóta lívet. all of life, Allt lívet som det including the marvelous gift of sex. Eisini hesa forunderlige gavana sex. The Bible says, happy are the pure in heart, Bibelen sier at sjæl tei rein hjartavan. for they shall see God. Tu tei skula suttja Gud. Christ came into the world Du Kristus kom inn I heimen. to fill you with happiness, La fylla te vi gleje. with an abundant life, Vi en líve yverflå. with contentment. Vi nøgtseme. Jesus said, I have come that you might have life Jesus sier at jeg kom for at jeg skulle hava lív. and have it in Og abundance. hava det I yverflå. However, even if you have Jesus Christ, Men lika mykje. Sjálft du hever Jesus just like Kristus. Joseph did, En så Josef. you will be tempted. Så ver du eisne frastar. I am tempted. Jeg ver frastar. And I'm not a teenager. Jeg ikke en teenager I'm a langer. married man. Jeg en gifte maver. I got 4 sons. Jeg 4 syner. I preach the gospel. Jeg prater ikke evangelien. But every normal person is tempted from time to time. Men etter hver vanligt menneske vil frasta nu og ta. Temptation builds character. Nu, frastingen, hon bygger upp karakter. God does not tempt people. Nu, Gud frastar ikke menneske. The Bible says no temptation has overtaken you Nu, Bibelen sier ingen frasting som er tidsi iver til ham. that is not common to man. Som ingen frasting som kommet til In menneske. other words, your temptation Vi noen frastingarna som kommer til is tøy. my temptation. Mine frastingar. And if anyone says they're not tempted, Og onker her som sier at jeg vil ikke frasta vel, either they are lying så det enten til at det likva, or they are very different from most people. eller det øyla annerledes imot de fleste mennesker. Normal people are tempted. Vanlige mennesker vil frasta. The question is, what do you do with temptation? Men spurningen hva gjør du vi frastingen? And also to distinguish between temptation and sin. Og vi eier eisen gjøre måne mellom frastingen og synd. Temptation is the attraction to think something that isn't right. Nå, frastingen til at vi var tiltrekt til nækka som ikke rett. Joseph was severely tempted. Nå, Josef var alvarsamt frastaver. And when you look at how he handled his temptation, Og tar det lekker merke til hvordan han får i hessere frasting. you learn how to overcome it yourself. Så kan du lære hvordan du selv kan vinne iver henne. Temptation makes life exciting. Nå, frasting gjør livet spennende. Can you imagine if there was no temptation in life of any kind? Kan du umynda til at hvis unga frastinger i hele tiden våre, Life would be so boring ja, så trykker vi livet har vært trøttende. if everybody was just blah, At gynnsje, ja, mest som robotter. just walking around like robots. Akka som robotter hadde vi gynnsje No temptation, Unga frastingar, no challenge, unga utfordringar, no confrontation, unga konfrontasjoner. just walking like wet vegetables. Vi hadde bare gynnsje rundt som grønnsaker. Yeah, nothing around, Bare oppa ta maten. just like that. Akka på henda maten. God has allowed temptation. Men god har lagt frasting. We don't understand exactly why, Vi skiljer ikke rettelig kvui. because temptation makes life dangerous. Tøy er frasting gjør livet vandamykje. It's like walking on a tightrope. Og til som at genka, til som at være løgnedansare. You know how in the circuses there are these men who walk on a tightrope, Det er vi omkring sirkus, og så mennene som fer etter løgnene. and sometimes they take a wheelbarrow Og vi kvart så tager den trillebøre. and they carry another man on the Og der har en annan mann i børene. and you see them going across, Og du ser hvordan de færa iver løgnene. and it looks like they're going to fall this way Og det ser ut som de fer henda veien. or that way, Og handa veien. and you're looking up Og du hikker opp. and you hear the cry going ooh and ah, Og du hører spenningen i falskene. because it appears like they're going to fall, Så det ser ut som de fer detta. but they never fall. Men det dette ikke. And the Christian life is that way. Og såleis det kristna livet God never tempts us, God frastar but he ongan. allows us to be tempted. Men han leiver av ivra frastar. And people look at us, Og mennesker hitjer at and dem. they look at you as a young person. Og det hitjer det her som en unge person. And sometimes you're going this way, Og stunden så fer du henda and the other time the other way. Og hin veien. And people are looking at you, Og folk hikker etter det her. and they say, he's going to fall, he's going to fall. Og de sier, ja, nu fettler han. But you don't fall, Men du fettler ikke. because you have the balancing power of Jesus Christ. For du hever Jesus Kristus er jaunva i løyvene. And no, temptation is there to be conquered. Nå frastingen her for jeg være vunnen av. Temptation develops self-control. Nå frasting utviklar sjálvrægen. The Bible says Jesus was tempted in all ways, Nå Bibelen sier at Jesus er frastar i ötlun. just like you and I are tempted. Akkurat som tu og frastar. Temptation is an opportunity, Nå frasting en møveleik. an opportunity to see the power of God. En møveleik er suttja kraft Guds. And that's why it makes life exciting. Og det tøy at det gjør livet spennende. Because when you have Jesus Christ in your heart,
Du tar du har Jesus Kristus og utan løyve. as a woman or a man, Som en kvinna eller maver. you have supernatural power. Så har du even naturliga megi. The Bible says you shall receive power Bibelen säger att de ska få kraft. when the Holy Spirit comes upon you. Ta heilige anden kommer över dykon. Now look at Joseph's temptation. Nu hitje efter Josefs frastingon. In verse 6 it says Och I vers 6 läser vi that he was handsome and good looking. att han var välbyggd och han såg gott ut. Does it say handsome and good looking? Verse 6. Vers 6. Yes. Yes. Yep. He was handsome and good looking. Han såg gott ut, var välbyggd. And his boss's wife Och kona herre hansara, looked at him hon hukte at honom. and she noticed that Joseph was a handsome man. Och hon lägger märke till att Josef var vacker och att han var välbyggd. And this woman had a twisted heart. Nu hända kvinnan, hon hade ett förvränga hjärta. She was covetous. Hon troade. She was sex hungry. Hon var sexuellt hungrande. Her husband was on a long trip. Och med henne var en längre resa. And she looked at Joseph Så hon sätter ögonen av Josef. and she said, Hon säger, aha, here I see a handsome young man. här ser jag en vackran, välbyggd unga man. And the Bible says she went after Joseph. Och Bibeln säger att hon får efter honom. And you may say to me tonight, Och det kan vara att du säger vi med ikväll. well, Luis, I'll never be tempted then, Och då sålas vi är omgående frasta. because I'm not handsome or good looking. Sålas vi är omgående frasta att du är inte vacker, är inte välbyggd. Let me encourage you. Låt mig uppmuntra till. All of us are handsome and good looking to at least one person. Vet du, öll vacker och välbyggd och kvossar i egen av en person. At least your mother thinks you're handsome and good Öll looking. för så tror mamma att inte här. But it's true. All of us are attracted to at least one person. Men det är sagt att öll av oss är tillträckade kvossar till en person. And the first thing this woman did, Och det första som den kvinnan gjorde. the Bible says she cast her eyes on Joseph. Bibeln säger att hon sätter ögonen av Josef. Temptation usually starts with a look. Nu frasting börjar vanliga vid att man ser. Sometimes you don't even expect it. Nu stunden så vantar du det inte. You go out to the street one day, Du får ut av gatan omkring dig. you're thinking about heavenly things, Du huxar himmelsk ting. and suddenly somebody walks by, Och så är det knappt att onkel kommer fram vid. and you say, oh my soul, Och då säger, åh min sal. what's going on here? Gå fram här. Every normal person has that. En och för vanliga personer är färdig hettar. And if you pretend that you don't, Och om du ger uttryck för att du inte gör det. you're a dangerous person. Så är du en vantamissel You're a person. candidate for failure. Så är du en kandidat till att misslyckas. The first thing is to be honest with yourself. Det första som du måste är vara ärlig vid dig själva. I am tempted. Är vi det första över. Then you're on your way to finding a solution. Ta är du av vet att finna en The lösning. Bible says I have made a covenant with my eyes. Och Bibeln säger jag har gjort pakt vid ögonen. In other words, I'm not going to play this game. Jag får inte vi jag får inte spela det här spelet. Yes, I'm tempted, of course, Och jag själva det är det första but över. I'm not going to allow myself to get trapped. Men jag får inte att leva mig själv att komma in i fällarna. Secondly, För det nästa. this woman was sensual and shameless. Hentan kvinnan hon var följsam och var utan skam. The Bible says she went to Joseph Bibeln säger att hon får in till Josef. and openly said, Och hon säger öppet och ärliga. Joseph, sleep with me. Josef, kom och ligg till mig. She wasn't even subtle about it. Hon var inte ända smägen om She detta. just openly invited him to do it. Bara öppet så bjöd han att komma och göra detta. And then when Joseph said no, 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 Och men tar Josef säger nej, nej, nej. she was a persistent woman. Så var hon var avhållande i Jesus. The Bible says that she went after Joseph day after day. Bibeln säger att hon får efter honom dag efter dag. And you know, it's easy to overcome a temptation once. Nu sägs det till lätt att komma även en frestning ena You're för. passing by, Du färt fram vid henne. you see something, Du ser näka. you think about it, Du huxar om det. it's over. Och så är det just det. But it's a terrible thing when you are close to someone, Men det är rävligt att du är när omkring. that you're attracted to them Att du ska tillträckande på or them vidkommande. with you, Eller dig och på and te. especially a shameless person Och särskilt visst är det en personer som inte vill skam i sig. like this woman.
En så hända kvinna. who went after him day after day. Som får efter honom kvönda. And you may be here tonight. Och du kanske här ikväll. Of course, nobody knows what's going on in your heart. Så var det inte vika för framåt under hjärtan. Only you and the Lord. Bara du och Herren. But you may be going through a tremendous battle today. Men kanske du ikväll för i jöknen en väldigt en partia. And you may say, I can't stand it anymore. Och du kanske säger det klarar det inte längre. I don't have the power. Jag har inte mena. I feel like I'm going to stumble. Jag följer som är färdig att fettla. What can I do? Vad kan jag göra? Well, this is what Joseph did. Hette vad Josef gjorde. But before that, Men framåt tog. this woman was very accommodating. Hon var äckliga uppfinnsam. When Joseph said no day after day, Har Josef säger nej, kvända han sa det. then she said, Så säger hon. all right, then let's just be together. Så säger låt oss bara vara samman. Since he wouldn't go to bed with her, Nu tar han inte ville färdig sång vid henne. she said, let's just sort of be together, you Så know? låt oss bara vara samman du vet. She said, if your religious convictions don't allow you to do it, Hon säger ju om dina religiösa samfund inte leva till att göra det. let's have a little flirting, Så låt oss flirta oss inte samman. a little coochie, you know? Jag lyder inte samman. Well, yeah, you know, just a little, fooling around. Jag lyder inte av sån här flirtarruinen. And you may find yourself in that situation Och too. just i här situationen kan du ärende vad det är finna dig själva. You don't want to go all the way. Åh nej, du är inte för alla vägen. You know that it's wrong. Det varst du är gale. But you're tempted to just play around a little bit. Men du är frestad över att spela lyder inte. And then this woman was a scheming woman. Och så jag lät jag mest att den kvinnan hon var svujande. The Bible says that one day, Bibeln säger att en dag her husband was gone, med henne var borster and there was no one in the house. och ingen var hemma. She was very smart. Och hon var sera smart. I believe she dismissed all the employees that day. Jag tycker vi att hon på allt arbetsfält för att hålla frutan där. And when it was only her and Joseph, Och det var bara hon och Josef. she took a desperately passionate, determined lunge at Joseph. Så var det som det var en nej-åande och hon lyckas som tog åan. The Bible says she grabbed him by the coat. Hon tog i kappan ånen, And the tjonen. Bible says, Och Bibeln säger she said, att hon säger, Joseph, sleep with me. Josef kom och sov med. What a tremendous temptation for a young boy. Och för en jävlig frestning för en unga man. He was all alone, Han var ensam allir, far away from his family. längt bort från sin familj. I'm sure Satan tempted him, Och Satan frestade i and han. he probably thought to himself, Kanske han huxade för sig nobody själva. here, Ingen är här. my family's far away, Familjen kommer längt väck. nobody can see me. Ingen ser mig. She's not going to tell anybody. Och hon vill inte se det för Her husband would kill her. Så vill det med varandra dripa It would henne. be so easy to do it. Det vill det väl lätt ju hon att göra. But Joseph knew how to protect himself. Men Josef visste hur han skulle värja sig själva. Now today people often say, Nu, det säger människor ofta. why does the Bible say you shall not commit adultery? Hvor säger Bibeln att du ska inte begänga hål? People say today, Folk säger i det if two people love each other, att om två människor älskar varandra, they care for each other, har det omsorgen för kvar why not? det kvui så inte. If it's two consenting adults, why not? Om det jag kvui inte göra det. After all, if it's love Om det kärleken and God is love, och god kärleken, why not? så kvui inte. What are all these religious scruples all about? Kvart vi öllna sin religiösa reglerna. Why does the Bible say no? Vi öllna sin skruplerna och kvui säger Bibeln nej. And people looking at this scene could have said, Och folk som hukte att dessa scenerna kunde sagt. look how this woman loved Joseph. Och hick efter hur den kvinnan älskar Josef. But did she really love him? Men måste hon verkligen älska han? No. Nej. It wasn't real love. Det var inte verklig kärlek. It appeared to be love, Det syntes att vara kärlek. but it was sexual passion. Men det var en sexuell troan och inte annat. You know what happened? Vet du vad hände? When Joseph definitively said no, Ta Josef helt avgjorde säger nej. suddenly her supposed love Ta knappliga hennar Turn- kärlek som hon visste var. turned into hatred. Hennar kärlek bröttes till hater. You notice what she did? Och lägg mest vad hon gjorde. When Joseph ran away, Ta Josef rann bort. left his coat, Och han lägger kappan efter. just to get away from temptation. För att kunna flytta undan For frestningen. obviously he was tempted.
Det klart att han frastaver. Then she called all the servants back. Så ber hon alla tjänarna och arbetsfolk om att komma hem efter. And now she wants to destroy Joseph. För nu önskar hon att ödelägga Josef. She appeared so in love. Och hon gav uttryck för det att vara så förälskad i honom. Sleep with me, sleep with me. Kom och sjung med mig, kom och sjung med mig. But now, Men nu, get him in jail. när det kan få han i fängelse. Destroy him. När det kan ödelägga han. Kill him. När det kan dräpa han. You know, her husband was the head of the secret police Så att med varandra var lejare och det landa politiken. in a dictatorship. Och en diktatorstat. He could have easily cut his head off. Han kunde ju att det var bara kappa hötti av honom. When the husband came back, Ta med kom efter. I have a feeling the husband didn't believe his wife. Så har vi en känsla av att han tror inte rättliga konungen. Because even though he threw Joseph in jail, Så i självt om han körde Josef i fängelse, he didn't kill him. så dräpa han inte. Anyway, how did Joseph obtain the victory? Men lika mycket, hvordan vann han sigeren? Because you see, sex is controllable. Du sagst du att vi kunna vinna av sex. Jesus Christ can give you self-control. Jesus kan ge dig självdisciplin. The Bible says we have power from God. Bibeln säger att vi har kraft från Gud. Christ is the power of God. Kristus kraft Guds. We receive power when we receive the Holy Spirit. Vi mottaka mer kraft när vi tar mot det heliga andan. Joseph protected himself. Nu Josef han värde sig självan. And then look at his secret once again. Nu låt oss ena för en hitcha ett landamål. The Lord was with Joseph. Herren var vid Josef. The Lord was with Joseph. Herren var vid Josef. Christ lives in me, the Bible says. Kristus lever i mig. I am a temple of the Holy Spirit. Är tempel heliga andans. We have the power from the Holy Vi Spirit. har kraft heliga andans. Now, Joseph made his decision. Nu Josef tog sina avgör. A fundamental decision. Han tog en grundläggande avgör. Early in his life. Tulja i livssynen. Just like you can make a decision tonight. Akkurat på samma sätt som du kan ta en avgör ikväll. And I hope that you will do it when I give the invitation. Och jag vånar att du vill göra det att jag ger inbjudningen. Hundreds of you Hundrader av dem. who have never really surrendered your life to Som Christ. omgående väl har övergivet till liv till Kristus. To you young girls, Till tøyen unga jenta. Jesus says to you, Jesus säger vi till dem. I love you, woman. Jag älskar dig kvinna. I care for you. Jag har omsorgen för I dig. want to take care of you. Jag önskar ansa efter dig. I will protect you from Jag temptation. vill värja dig för frestning. If you walk with me Om du lever sammen med as a young woman, som en ung kvinna, I will find you the right man. så skal jeg finne til at han rette I will ektefällen. bring you in touch with him. Jeg skal føre til samband med han. I will be your God. Jeg skal være god til henne. And to you young fellows, Og tid unge menn. the Lord Jesus says, Herren Jesus sier, I know the temptations you go through. jeg kjenner frestingene som tid færre I jøkken. went through them when I was young. Jeg får jøkken da jeg var unger. Because Jesus lived as a man down here. Så Jesus levde som en unge med over her. And the Bible says he was tempted in every way the way we are tempted. Og Bibelen sier han var frest av de øtlene samme hatt So som vi. he understands you as a young man. Så han sier det til som en unge med over. He knows what you're going through inside. Han vet hva fer fram ut her. And he says, young man, give me your heart. Og han sier unge med over, gjør meg hjertet til. Let your eyes look along my ways. Let eget tøyne hitja mine lei. Now, notice what Joseph did. Legg mest like det Josef gjør det. If you want to be God's man at 30 years of age, Om du ønsker å være Guds med du er 35 år gammel, you better be God's man at 17 years så of skal age. du eisne være Guds med til du er 16. If you want to be God's woman when you are 30, Om du ønsker å være en Guds kvinne til du er 30, be sure you are God's woman now when you're 14. så vil visse at du er Guds kvinne nå til du er 14. First, For det første, Joseph's will and spirit were determined. Josef, han var i andasøynen og viljesøynen avgjørte. As soon as the woman tempted him, Så kjøtt som kvinnan fresta i han, the Bible says he refused sier Bibelen okkur at han noktaði. instantly. Vi ta saman. Now, how did Joseph get there? Nå, hvordan var det at Josef kom her til? He was so young. Han var så unger. He'd been sold away from his family so young. Han var skjeldt borte fra familiesøyne så unger. How come he resisted temptation so quickly? Hvordan var det tid at han kunne stande imot frestingen så kjøtt? There's only one answer. Og det ble et eneste svær. Very young, Han var sere unger. Joseph had made a decision Og som unger har han tidgjende avgjør. in his heart. Og i sønnen hjärsta. Joseph said to the Lord, Her sier Josef i herresøyn. Lord, I love you. Herre, jeg elsker til. I want to be holy. Jeg ønsker å være heilaver. I won't commit sin.
Jeg ønsker ikke å gjøre synd. I will please you. Jeg ønsker å leve nøktende I tøyne nøye. In the words of the New Testament, Og I året Nýggja Testamentsins, I am crucified with Christ. krossfestet Kristusen. I don't live anymore. Det ikke langer jeg som lever. Christ lives in me. Det Kristus som lever I mer. And that's the decision Og hattar avgjøret. that every girl and every boy At hver dronker og hver jenta can make for themselves. kunne teka fyrir seg sjálvan. And the earlier you make that decision, Og fyrre til teker seg avgjøret, the better it is. betre verda. That's why I love youth nights. Tui det I elsker ungdomsmøter. So that all of you who are here in this great hall, Så las at alltid som her I så store høllene. and those of you in the other hall, Og tid her nere I nyere høllene. tonight Og I kvöld can settle it right here kunne få tingene på plass nu. before the Lord, Framman fyrir Herrans before asjon. all this crowd. Og framman fyrir hese mange mennesker. I am crucified with Christ. Sier at krossfester Jesus Kristus. I want to walk with God. Jeg ønsker at genga vi honom. I want to be holy. Jeg ønsker at være heilaver. I want to succeed in life. Jeg ønsker at hava etno I løyvenom. Overcome temptation. Jeg ønsker at vinna av frastingum. Live for God. Jeg ønsker at liva fyrir Gud. Secondly, Fyrir nasta. Joseph's soul revolted at the thought of immorality. Josef han var så upprøttur innan og hok som hettar han skulle komma I siløyse. He said to this woman, Han sier vi hesa kvinnum. this would be treachery. Han sier hettar hei veri ræveligt. I would be disloyal to my master. Jeg hei veri illojal I fyrir herra munum. He trusts me. Så han lyder av meg. There's no one greater than me in all these possessions. Det ingen større enn jeg og I heimi hansara. In other words, he felt sick about it. Så vi ørnåren han følte seg han vamlaist vi That hettar. this married woman Henda gifta kvinna would come after him kom etter honom. when his boss trusted him. Ta I herri hansara leit oa. There was something pure about Joseph's soul. Det var nekka rent vi sval Josef seg. He obviously walked with God. Og ønskat ivast og han levde vi gode. The third secret of his victory Nu ta tria lendamale og I sikri hans was that his intellect was clear. at intellektsmessig var han reiner. Did you notice what he said to her? Han var reiner I sinnen og legg mest til hva han When sier vi henne. she said, come on, Joseph, Da hon sier, kom Josef, we're all alone. og vi er ensamme at innen. He said to her, Da sier han vi henne, you don't belong to me. du høyrer ikke til mun. You are his wife. Du hansara kona. In other words, his mind was very clear. Vi ørnåren, han var pura greier I sinne sinne. Is your mind clear tonight? Tutt sinne klart I kveld. Have you settled it once and for all? Hever du finnet det på plass eina fer fyrir alla tøyer. No woman belongs to you Ingen kvinna høyrer til tøyn, except one, utan tan eina. the one that you marry. Hon som du hever gifte vi. She's yours till she dies. Hon tøyn til hon døyr. No man belongs to you. Ingen maver. No matter how handsome, Og no han matter, sagt hvordan velbygd no han matter er. how he may be after you, Og han sagt hvordan nekk han vil hava det. only one man, Det bare ein your maver. husband, Maver tøyn. until he dies. Inntil han døyr. Temptations will come. Frastingar koma. Some of you are very lonely here Nøkker av dere enslig. in the Faroe Islands, Og I Føroyum. where the sailors who travel so much, Der sjåmennir nekk borstere. women feel very lonely. Kvinnerne kjenner seg ensamme. And it would be a great temptation, I'm sure. Og jeg sikker I at det innebærer en stor Only frasting. for a passing fling. Bare en lyde flyktarøy. Only for a moment of fun, we say. Bare framvi, bare en liten stortleika. And then you men, when you're gone so long, Og ta mennene færne så lenge vi how borster. Satan would make you rationalize Hvordan Satan færdig at resonera. and say it's no big deal. Heter en stor It's forretning. not a serious thing. Ikke nekka så øyde alvarsamt. It's just a passing thing. Heter bare nekka som fer framvi. It doesn't mean a thing. Ikke sige. It's just a moment, that's all. Bare en løta til alt. And then it's all over. Og så alt ivestegi. But the Lord says no. Men Herren sier nei. And then fourthly, Og fyrir fjóra. Joseph's secret was this. Josefs lundamal var hettar. He said, how could I commit this great wickedness? Hvordan kunne jeg gjørst hesa stórus synd? It is wrong, he said. Hettar til skaft, sier han. From God's viewpoint, Fra Guds synsvinkelen it's wrong. det skaft. Even if I felt tempted, Enda om jeg kjenner meg fresta he igjen, says, I will not do it. så vil jeg ikke gjøre det. It's wicked. Det ønt. It's evil. Det synd. It's wrong. Det skaft. I will not do it. Jeg vil ikke gjøre det. And then finally, Og så til enda, Joseph says, sier Josef, why would I sin against God? hvor skal jeg synda i måte gode? Not only is it wrong against me, Ikke det bare skaft i måte mer, it'll hurt you,
Og det vil svara til. It will degrade our humanity. Og det vil øyletja okkara sal. But it's a sin against my heavenly Father. Men det synd eisne mot min himmelska fægre. And then finally, Og så gjerne til endan. Joseph had victory Josef hei sigur. because when he couldn't do another thing, Så han ikke kunne gjøre neka atræt. the Bible says he fled and he got out. Så i Bibelen at han flytja i borster. There are times when temptation comes, Til tøyet i frestingarna koma. when the only thing to do For det eneste is rette at gjøre to break and run. at bråta og renna vekk. Get away from there. Flytja borster fra du. Stay away from where there's temptation. Halte borster fra her som frestingarna The Bible says, Bibelen sier follow peace at etterfylg frie and holiness, og heilaleika. without which no one shall see the Lord. Så utan hettar kan ungen suttja Herren. The Bible says, be ye holy, for I am holy, says the Bibelen Lord. sier, vere tid heile, tog i heilaver. The Bible speaks about the beauty of holiness. Bibelen tåsar vekurleikan vi heilaleika. The Bible says, whatsoever things are true, Bibelen sier at alt som satt whatsoever things are pure, alt som reint think on these things. hugsi hese ting. The Bible says we have the mind of Christ. Bibelen sier at vi var sinne Kristus The Bible says Christ lives in me. Bibelen sier at Kristus bor i mer. The Bible says guard your heart with all vigilance, Bibelen sier at vætje virkelig i hjørsten tykkara. because out of it flow the streams of life. Så at herifra det streymar lívsins koma. Do you want to prosper tonight? Ikke til at hava framgång, til hava etna og i kvöld, God's way. og oppa Guds mata. Joseph was pure and he was happy. Josef var reiner og han var lukkelig. He was not perfect, Han var ikke perfekter, ikke but he fullkommen, was committed to purity. men han var ivigiven til reinleika. Happy are the pure in heart. Så sjæl det de som rein og hjärsta. They shall see God. De skulle suttja god. Are you committed to purity as a young man? Du ivigiven til reinleika som en unge As a maver, young woman? som en ung kvinna? He loved God and he prospered. Josef elskar i god, og han etnuna vissar. The Bible says, seek first the kingdom of God Bibelen sier, søkje fyrst rujtje Guds, and his righteousness, og hans rattvise. and all these things shall be yours as well. Så skal alt dette være givet til kun omfram. He became governor of the Egyptian empire. Han gjørdes høvdinge i de egyptiske rujtjennom. In apparent defeat, Og han sikraje. because he was thrown into jail, Han ble køyter i fangsel. Joseph was not forgotten. Josef i fangselen ble ikke glemt. God did not forget him. God glemte han ikke. Even though he was in jail, Selv om han var i fangselen, falsely accused, og han var utsatt for en falska akære. something he did not do, Nekka som han ikke var sikker i. God is a faithful God. God en trofaste God. And God got him out of jail Og God løvde henne for i fangsel. and put him almost on the throne of the Egyptian empire. God tok han ut av fangselen og sette han nesten av tronene i Egyptalandet. Young people, Unga folk her i kveld. God loves to bless young people God elskar at sikna de unge. who live a holy life, Så livet et heilat liv. a pure life, Så livet et rent liv. a free life, Så livet et frelst liv. a free life, Et frelst liv. a joyful life Et gledesfyllt liv. with the control of the Holy Spirit. Det vil sige, her som heila i anden ræver. But you say to me tonight, Men du sier vi med i kveld. how can I have that control? Hvordan kan jeg hava hettar ræje og i mer? You need Jesus Christ, Der tørvar Jesus Kristus. just like I need him every day. Så det som tørver han kvann den eneste dag. This is your need right now. Hettar tøyn tørver just nu. This is your moment with God tonight. Hettar i kveld tøyn løta vi gode. It's a great opportunity for all the young people here Hettar en veldig møvelægje for öll de unge her. and those of you in the other room too. Og tid her nere i nyere høllene. First, you need him For det første så tørvar ter han. to forgive you all your past sins. A fyrirgeva ter allar faren og synder tøyner. All of us carry a load of guilt on our conscience. Vi ber öll på synda skuld og samviske okkar. But the guilt can be removed. Men henda skulden kan være flott. You can be spiritually washed. Du kan være andalige rensaver. God says, God sier, your sins and iniquities I will remember no more. synder og mistjøt tøyner vil ikke minnas langer. You can start a new life Du tonight. kan byrja i kveld et nytt liv. You married men and women. Tid gift og kvinner og menn. If you still have a load of guilt on your Og conscience, du framvegis hever en byrå av synda skuld og samviske tøyner. you can be cleansed tonight. Så kan du være rensaver i kveld. You can be washed by the blood of Jesus Du Christ. kan være rensaver vi blå Jesu Krist. If you turn back to God,
Om du hever vent gode bætjen, and open your heart to Jesus Christ, så åpna hjarta tutt for Jesus. you can receive God's forgiveness. Du kan teka mot Guds fyrirgeving. You can be clean in the eyes of God, Du kan vera reinsaver i egen Guds. just as if you'd never sinned. Som du aldri har gjort nekra synd. And your life will have purpose and meaning Og løytu vil få mening, innihald og endama. because He loves you. Så han elskar He til. accepts you. Han aksepterar He til. embraces you. Han omfevner til. And He says, I forgive you. Og han sier, fyrirgever til. You see, that's why Christ died on the Det var cross. tog Kristus døy av krossen. It's a great mystery Hetta størst løndama. how He died 2,000 years ago, Hvordan han døy for 2000 åren så gjerne. and yet He took our sins away, Og til tross for det så tok han synder okkara borster. sins that we committed 2,000 years later. Synder som vi gjør det 2000 år etter nå. And yet all of our sins were laid on Jesus Christ. Og kortene så var det alle synder okkara lagtar av Jesus Kristus. But secondly, Og for det næsta, you need Christ her tørvar Kristus. to give you power and control For jeg gjeva til her kraft og sjåldisciplin. over this tremendous force Iver hesen veldige maktene. called sex Som kallas sex. and daily temptation, Og dagliga frestingar. the control of Jesus Christ. Hetta tukast hava Kristus er herradømi ut her. You need Him. Her tørvar han. I need Him. Mer tørvar han. All of us need Jesus Christ. Okkun öllum tørvar han. He gives us the capacity to control all our life. Han gjever okkun evnen til å kunna styra heila livi okkara. The Bible says Bibelen sier God didn't give us a spirit of timidity, at Gud gav okkun ikkje anda motløyses, but a spirit of power men han gav okkun anda kraftar and love og anda kærleikans and self-control. og anda siprøyes. There's power in the Holy Spirit, Det er kraft i heila andanum. but you will never know that power Men du kjem ongar det kjenna hesa kraft. unless you open your heart to Jesus Christ, Om ikkje du leter opp til hjarta for Jesus Kristus. and He'll fill you with the Holy Spirit. Og han vil fylla til vi andasynet. And then instead of struggling and almost failing, Og i stedet for at strujast og nærum fettla. you will be able to say, Og nærum feila. Vil du være føre for Christ jeg lives sier. in me. At Kristus lever i meg. I can do all things through Christ who Jeg kan strengthens gjøre me. alt og gjøkken Kristus, vi Kristus er styrke. Sin shall not have dominion over me. Synd hever ikke langer sitt fasta tak av meg. I'm not under the law. Ikke under lov. I'm under the grace of God. Under nage Guds. The Bible says, be filled with the Holy Spirit. Bibelen sier vi fyllt vi heila i andanum. And that gives you absolute assurance. Og hetta gjør til en avgjørda vissum. If you've gotten loose spiritually lately, Om du hever tapt andalega nyliga, come and recommit your life to Christ kom så gjev til iver av nudjun til Kristus. right now, Bant nu, right here, her, and say, Lord Jesus, og sier Herre Jesus, I want to be forgiven of all my sins. jeg ønsker at alla synder mine være fyrirgivnar. And then if you need the power of the Holy Spirit, Og om det tørvar kraft heila i andans, because you feel your spiritual weakness, så du kjenner til andalega veikleika, come right now så kom det bant nu, and say, Lord Jesus, og sier Herre Jesus, fill me with your power. fyll meg vi tynare kraft, Fill me with the Holy Spirit. fyll meg vi heila i andanum. I want to be filled with Christ Himself. Jeg ønsker at være fyllt vi Kristus sjálvum. I want to have the mind of Christ. Jeg ønsker at hava sinn Kristus. Lord, I want you to take over in my life. Å Herre, jeg ønsker at du teker iver, ræje i mine liv. You say to me, Luis, how shall I do it? Du sier, ja men Louis, hvordan skal jeg gjøre det her? How can I have Christ inside? Hvordan kan jeg hava Kristus inni i meg? The only way I know Ja, det eneste måte is veven that you er make vei, a personal decision er at du teker en personlig avgjør. and that you open your heart to Jesus Og at du Christ. åpner ditt hjärta for Jesus You Kristus. say, but I go to church. Ja, men sier du, jeg kan ikke møte, jeg kan That's ikke fine. kyrkjum. That's fine. Ok, til det leie. But going to church is not enough. Men jeg kan ikke møte i kyrkjum er ikke nok. You may even say, I take communion. Og du kan skal si at jeg kan ikke, jeg ferdig brevbrød, jeg kan ikke til altars. Communion. Ok, Yes. That's fine. Ok, But you need more than that. men det tørvar mer enn hattar. You have to have the living Christ controlling you. Du måst hava hin livande Kristus som ræver i livet tøynum. Does He live in your heart? Liver han i livet tøynum? If not, this is your moment. Om ikke så er hetta tøyn løta. This is your moment to make your decision. Hetta er løtan hver tu kan stekka tøyna And av. especially, I hope that all of you young men and women Og jeg vågner særlig at alle tid unge menn og unge will kvinner open your heart to Christ. vil åpna hjertet tykkara for And you will Kristus. say, yes, Lord Jesus. Og du vil si, ja, Herre Jesus. I want you to take my young life. Jeg ønsker at teke mitt unga liv. I want you to control me. Jeg ønsker at du skal roa over meg. I want you to run my life. Jeg ønsker at du skal
At du skal driva mot liv. I want to be led by the Holy Jeg Spirit. ønsker å være ledder av heilige andan. Come into my life. Kom inn i mitt liv. You say, well, how shall I do it? Ja, men sier du, hvordan skal jeg gjøre det her? In a moment, we're going to stand for prayer. Og man har løt oss for å reise oss i bøn, And I will lead you in a prayer. og jeg får leie tikkun i bøn. And all of you young girls, Og alle tid unge jenter, you young men, og tid unge menn, fathers and mothers too, of og course, papar og mammer eisene sjølvanden, who are ready tonight. som til reier i kveld. Don't let this moment go by. Lät ikke hesa, geng ikke glipp av hesa løtene. It's a marvelous opportunity Hetta en forunderlig the møveleik, Lord is giving you tonight. som Herren Jesus gjevet her i kveld. And the best way I know how, Og den beste maten jeg kjenner, Jesus said, Jesus sier, I stand at your door and knock. jeg stande ved dittnar og bentje. If you hear my voice Om du høyre rødt mine, and open the door, og åpnar dittnar, I will come into you så vil jeg komme inn til tøyen, and eat with you og jeg skal hava kveldmåltid ved and you her. with me. Og du skal eta sammen med mer. He's saying we're going to have a party, Han sier, vi får hava en måltid sammen, a spiritual party en andalig måltid, that will never end for all eternity. som omgående allar æver skal få enda. Jesus Christ is knocking at the door of your heart. Jesus Kristus bekkar av hjertans dyr tøyner. For those of you who are young, Og tid som i ung, the sooner you open your heart, the better. fyrir du åpnar til hjertan, tess betre. You can never be too young to open your heart to Du Christ. kan ikke være å ungur til å åpna til hjertan fyrir Kristus. For those of you who are older, Og til tikkun som eldre, it's never too late til omgående og seint, to make your decision. til å teka hese avgjør. Never too late Omgående og seint, to come back to å Christ. komme attur til Kristus. Never too late Omgående og seint, to start over again. å byrja av nudjun. But how much better it is Men hvordan menga finna betri det when ikke. those of you who are young Ta i tei av tikkun som ung, do it now. gjør det nu. I want to lead you in a prayer. Jeg får leia tikkun igjen i bøn. I'm going to ask that we all stand for Og jeg prayer. får be om at vi ødt standa, men vi bia. And let's pray together. Lat oss bia saman. I'm going to lead you phrase by phrase. Jeg får leia tikkun setning atana setning. My brother Paulus is going to translate it. Og broren Pauli han får omseda bønna. And then quietly in your heart, Så kan stå utan en ikke under lov, I'm under the grace of God. under nage Guds. The Bible says, be filled with the Holy Spirit. Bibelen sier, vi fyllt vi heilige andanen. And that gives you absolute assurance. Og hetta gjevet her en avgjørda vissum. If you've gotten loose spiritually lately, Om du hever tapt andalega nøyliga, come and recommit your life to Christ kom så gjevet det iver av nudjun til Kristus. right now, Bant nu, right here, her, and say, Lord Jesus, og sier, Herre Jesus, I want to be forgiven of all my sins. jeg ønsker alla synder mine være fyrirgivnar. And then if you need the power of the Holy Spirit, Og om det tørver kraft heilige andans, because you feel your spiritual weakness, så du kjenner til andalega veiklega, come right now så kom det bant nu, and say, Lord Jesus, og sier, Herre Jesus, fill me with your power. fyll meg ved tynare kraft, Fill me with the Holy Spirit. fyll meg ved heilige andanen. I want to be filled with Christ himself. Jeg ønsker å være fyllt ved Kristus sjálvum. I want to have the mind of Christ. Jeg ønsker å hava sinne Kristus. Lord, I want you to take over in my life. Å Herre, jeg ønsker at du teker iver, ræje i mine løyve. You say to me, Luis, how shall I do it? Du sier, ja men Louis, hvordan skal jeg gjøre det her? How can I have Christ inside? Hvordan kan jeg hava Kristus inni i meg? The only way I know Ja, det eneste måte is veven that you veit, make a personal decision at du teker en personlig avgjør. and that you open your heart to Jesus Og at du Christ. åpner ditt hjärta for Jesus You Kristus. say, but I go to church. Ja, men sier du, jeg kan ikke møte, jeg kan That's ikke fine. kyrkjum. That's fine. Ok, til leie. But going to church is not enough. Men jeg genga møte i kyrkjum er ikke nok. You may even say, I take communion. Og du kan skal si at jeg kan ikke, jeg er ferdig brevbrød, jeg kan ikke til altars. Communion. Ok, Yes. fine. That's fine. Ok, But you need more than that. men det tørvar mer enn hattar. You have to have the living Christ controlling you. Du måst hava hin livande Kristus som ræver i livet tøynen. Does he live in your heart? Liver han i livet tøynen? If not, this is your moment. Om ikke så hetta tøyn løta. This is your moment to make your decision. Hetta løtan hver tu kan stekka tøyna And av. especially I hope that all of you young men and women Og jeg vågner særlig at alle tid unge menn og unge will kvinner open your heart to Christ. vil åpna hjertet tykkara for And you will Kristus. say, yes, Lord Jesus. Og du vil si, ja, Herre Jesus. I want you to take my young life. Jeg ønsker at du teker mitt unga liv. I want you to control me. Jeg ønsker at du skal roa over meg. I want you to run my life. Jeg ønsker at du skal
at du skal driva mot liv. I want to be led by the Holy Jeg Spirit. ønsker å være ledder av heilige andan. Come into my life. Kom inn i mitt liv. You say, well, how shall I do it? Ja, men sier du, hvordan skal jeg gjøre det her? In a moment, we're going to stand for prayer. Og man har løt oss for å reise oss i bøn, And I will lead you in a prayer. og jeg får leie tikkun i bøn. And all of you young girls, Og alle tid unge jenter, you young men, og tid unge menn, fathers and mothers too, of og course, papar og mammer eisene sjølvande, who are ready tonight. som til reier i kveld. Don't let this moment go by. Lät ikke hesa, geng ikke glipp av hesa løtene. It's a marvelous opportunity Etter en forunderlig the møveleik, Lord is giving you tonight. som Herren Jesus gjevet her i kveld. And the best way I know how, Og den beste maten jeg kjenner, Jesus said, Jesus sier, I stand at your door and knock. jeg stande ved dittnar og bensje. If you hear my voice Om du høyrer rødt mine, and open the door, og åpnar dittnar, I will come into you så vil jeg komme inn til tøyen, and eat with you, og jeg skal hava kveldmåltid ved and you her. with me. Og du skal eta sammen med mer. He's saying we're going to have a party, Han sier, vi får hava en måltid sammen, a spiritual party en andalig måltid, that will never end for all eternity. som omgående allar æver skal få enda. Jesus Christ is knocking at the door of your heart. Jesus Kristus benkar av hjertans dyr tøyner. For those of you who are young, Og tid som i ung, the sooner you open your heart, the better. fyrir du åpnar til hjerta, tess betre. You can never be too young to open your heart to Du Christ. kan ikke være ungur til å åpna til hjerta fyrir Kristus. For those of you who are older, Og til tikkun som eldre, it's never too late til omgående og seint, to make your decision. til å teka hese avgjør. Never too late Omgående og seint, to come back to å Christ. komme attur til Kristus. Never too late Omgående og seint, to start over again. å byrja av nudjun. But how much better it is Men hvordan menga finna betri det when ikke. those of you who are young Ta tei av tikkun som ung, do it now. gjør det nu. I want to lead you in a prayer. Jeg får leia tikkun igjen i bøn. I'm going to ask that we all stand for Og jeg prayer. får be om at vi alt standa, men vi bia. And let's pray together. Lat oss bia saman. I'm going to lead you phrase by phrase. Jeg får leia tikkun setning atana setning. My brother Paulus is going to translate it. Og broren Pauli han får omseda bønna. And then quietly in your heart, Så kan stå utan enda ljau i høyres, kan du bia seg bønna ut tunnen hjersta. right where you are, Akkurat her som du stender, you can pray along this prayer. så kan du bia hesa bønna og gjøre henne til tunna. And as you pray, Og som du bier, remember, så minst til he is knocking at the door of your life. at han bekkar av lufstyr tunnar. And he wants to come in now. Og han ønsker å komme inn nu. While your heart is tender, Men ditt hjärsta är blett, having heard the call of the Lord, och du har hört kall Herrans, you pray this prayer så be hesa bönna and let him take over och låt han täcka iver in your young life ut en unga löve, or your older life. eller ut en äldre löve, gamla löve. Just pray quietly in your heart Be ut en egna hjärsta, this prayer of faith, hesa troaren bön, and he will come into you. och han vill komma in ut ett löv. Pray with me. Be nu vid mer. Thank you, Heavenly Father. Tack, himmelske Fader. Thank you that you love me so much. Tack att du älskar mig så nekv. Thank you that Jesus died for me on a cross. Tack att Jesus døye för mig av krossen. Thank you that he rose from the dead. Tack att han reiste upp från dejen. And thank you for speaking to my heart tonight. Och tack att du talar till hjärsta mot i kväll. Thank you for making me the way I am. Tack för att du har gjort mig såleis som i är. And tonight, Lord Jesus Christ, Och i kväll, Herre Jesus Kristus, I open my heart to you. så öppnar jag mitt hjärta för det här. I want to surrender everything to you. Jag önskar att övergöra allt till tog. Body, soul, and spirit. Likam, sal och anda. I'm yours forever, Lord Jesus. Är det tog, Herre Jesus, för toger och allar över. My present life, Mot nuvarande liv my future, och mot framtid, my marriage, mot tjonaband,
my whole family. og min familie. I surrender it all to you. Jeg gjev heter alt ivet til tøyen. Thank you, Lord Jesus. Takk, Herre Jesus. I know that you've heard my prayer. Jeg vet at det har hørt bøn mine. You've forgiven all my sin. Du har fyrirgivet alle synder mine. And now the Holy Spirit lives in me. Og nå det heilige anden bor i mer. And I will serve you, Lord Og Jesus. Herre Jesus, jeg vil tjene til her. And I will follow you, Lord, Og Herre, jeg vil fylgja til her. with the power of the Holy Spirit. Vi kraft heilige andans. Thank you, Lord. Takk, Herre. I'm yours forever. Er tøyen fyrir æver. Amen. Amen. Now I'd like to ask Nu vil jeg sette spurningen that all of you who prayed that prayer at alltid som bau hesa bønene with a sincere heart, ved en olvarsamen hjärsta. here in this place, Her oppe i over høllene, those of you over there in the other place, og tid her nere i nyere høllene, all of you men and women, alltid menn og kvinner, especially young fellows and young girls, og særlig at de unge menn og unge kvinner, all ages, alle aldrar. if you prayed that prayer with a sincere heart, Og du ber hesa bønene virkelig utunne hjärsta. we want to have a prayer with you here. Så ønsker vi at hava en bøn sammen vi her We want to give you some literature to begin to walk with God. Vi ønsker gjeva til lesna som vi hjelper til at liva sammen vi gode. And if you should have any questions still remaining, Og du framvis hever onkrar spurningar a seta, we'd like to answer them. så ønsker vi da svære hesen. So I'm going to ask that all of you Så jeg færdig at bygge om at alltid, here in this room her i hese who høllene, made that decision, som tog i hese avgjør, that you come forward now, at du kommer fram nu. and by coming you're confessing, Og ved at du kommer fram, så gjør du. I've given my life to Christ. Jeg har givet mitt liv iver til Kristus. On this youth night, Hetta ungdomskvöldet. I hope that many of you young especially Så vanlig at mange tykken unge særlige will come now. vil jeg komme nu. As the choir begins to sing now the invitation, Som kauret for å begynne synge nu innbjøvingene, let's just remain standing, la dere være standande. just ask for permission. Og be vi kommer til løyve affære forbi vi kommer. Right now, start coming. Beina vi nu, begynne å komme If you fram. prayed that prayer, Og du ber hesa bønene, just leave your seat and come. så fær ur seten og sessionen og Come, kom. all of you who prayed that prayer, Alltid som bau hesa bønene, and come and stand here. og kom og stand her sammen vi gjør. And then when you finish coming, Og ta til det livet komme, then we'll give you a little word of counsel. så får vi da djeva til kunne gå år. We'll have a little prayer, Vi får hava en bøn, and you can join your friends. og du kan så fære atter til vinertøyne. Come now, all of you. Kom nu, alltid. Just come. Bare komme. Counselors, you come too. Og til rådgjøver kom i eisene. Come now. Kom nu. If God spoke to your heart and you prayed that prayer, you come. Om god til å tale til hjärsta og til å be hesa bøn, så kom. If you don't want to come alone, say to somebody beside you, Om du ikke ønsker å komme ensamatler, så sier vi omkring ved søgene av her. please come with me, I want to go. Kom ved meg, jeg ønsker fære. You ask somebody to come with you. Og du ber omkring komme vidt her. But if God spoke to your heart, Men om god til å tale til ditt hjärsta, don't let this moment go by. lad ikke seg løtene fære til fram vi. Come now. Kom nu. Come quickly. Kom kjøtt. We don't want to waste your time, Vi ønsker ikke å spytle tøyene til but deg. it's a beautiful moment of decision. You Og come. det er en underfull avgjør løte. Let's all bow our heads, shall we? Let's have our heads bowed.
Lad okkum bodja høver okkar öll som. Let's just pray, those of you who know Christ. Til som kjenner Kristus bygge. And if God's been dealing with your heart, you ask for permission and just come. God vil virka til hjarta, så bi vi kommer så sitter vi syne av dem løyve affæra forboi. And gladly say to Jesus, Og vi glede sive Jesus. I will follow you, Lord. Jeg vil fylgja det her. Thank you for blessing me. Takk at du vil signa meg, Herre. So you come. We'll wait another minute or two. Så kom nå, vi boja synder enn. Come now. Kom nå. I'm going to wait another minute or two Jeg får boja en løt jeg trett. because I feel that there are others to whom God has spoken. Så jeg kjente såla som at det er andre som god vil tala til. And I quite understand the problem in your society. Og jeg skiljer vel trobeleikene i luttla samfellet i tikkara. Everybody's worried what somebody else thinks. Det er alle hoksa, hva hini hoksa. The only thing you should worry about, Men det ene som du åtti hoksa what does God think? hva hoksa god. Because that's what really counts. Så det er det som teler. You may say, well, people think I'm a Christian already. Du kan si, ja, men folk halda det er tryggvande. But in your heart, you know that you still don't have Christ. Men utan i hjarta varst du at du framvis kjenner ikke Kristus som din frelsare. Forget what other people think. Så glöm hva de andre hoksa om til. It's only what God thinks that counts. Det er hva de god hoksar som teler. Just break with everything and come and confess Christ. Kvett vi alt og kom og gjotta Kristus. Don't let this moment go by. Lad ikke så løt og færa til forboi. If God spoke to your heart, God vil tala til ditt hjarta. we'll wait another minute or two. Vi boja en minutt, 3 eller 2. When a couple is getting married, Så det tar 2 giftast. they're not ashamed to go to church, Så skammast det ikke vi færa inn i kyrkjena. and their picture appears on the paper, Og tar mynd kommer i bløyene. and it says so and so and so and so got married in such a church. Og det har sagt at de ble gift ta og i kyrkjena. On the contrary, they're very proud to let everybody know. Men her etter mot så det egentlig stolt i vel det ene kvann vita. And when you come to Jesus Christ, Så da to kommer til Jesus Kristus. you're really getting married to Him. Da det vel det som hender at du giftest vi honom. Why would anybody be ashamed to say, Hvor skal nekka skammast i å si til ham? I'm getting married to Christ? Og jeg giftest i kvöld ved Jesus Kristus. I'm surrendering to Him alone. Jeg gjevi alt til han alene. You should be ashamed to be ashamed Du åtte skammast i at skammast. if God spoke to your heart. God vil tala til ditt hjärta. I'm so glad we waited a minute or two. Jeg så glad for at vi boja av en løten. It's not an easy decision, Det ikke en løtt avgjør. but it wasn't easy for Christ to go to the cross Men det either. var ikke latt for Kristus å fære ut av krossen. It wasn't easy for Him to be spat upon by His Og enemy. det var ikke latt for han å være sputtra av futjende synen. It wasn't easy to have a crown of thorns on His head. Det var ikke latt til hon at det var en tørna krul i høtten. And everybody mocked Him that day. Og at spotta av han og hoa av han enda dagen. But if God spoke to your heart, you come now. God vil tala til ditt hjärta, så kom nu. I'm going to wait another minute or two. Jeg får boja en løt jeg trett. It's Saturday night, Det er Leygarkvøld, and it's worth waiting. og det versta boja. Let's wait. I'm going to wait just a moment more. Vi boja en løt jeg trett. I'm sure there are many hearts who are struggling. Jeg trykker at det er mange hjørster som bergast. There's a battle in your soul. Det er en barda i saltøyne. Let Jesus Christ take over. Lad Jesus Kristus teka iver. It's a great moment for all of you young people, En stor løta for tikkun unge folk. both here and there in the other hall. Begge her og tid her i nere og høllene. Don't let this moment go by. Lad ikke hendan, geng ikke glipp av disse løta. We'll wait for you. Vi boja etter det her. Come now. Kom nu.
We've been here quite a while. Vi har vært her fittaløte, I'm very aware of it. og vi har vært hun av. And yet I do feel in my soul Og korsene så kjenner jeg i min sal, that for many of you it's a big battle. at for mange av dere det en stor bardei. That's no surprise. Og det undres ikke. Because it is a tremendous battle, Så det en veldig bardei. especially in a community like yours, Særlig en samfunn som tykker. where everybody more or less takes it for granted Hver og i alt marmen tager det for givet. that everybody's a Christian. At alle kristen, And yet if in the deep of your soul, men korsene djupt nere i saltøyne. you really feel a tremendous spiritual need, Her kjenner du en stor andal tørv. I don't want to dismiss you Og jeg ønsker ikke at du skal fære forbi dette her. and send you home Og sende deg hjem, without the absolute certainty uten at du helt visser i. that you've settled this matter with God. At du finner hese tingene på plass mellom te og god. So we'll wait another moment or two, that's all. Så vi skulle bøyene løte jeg træt. And if God spoke to your heart, you come. Så om god til å tale til hjertet ut, så kom. I will close the invitation within a minute. Jeg ferdig at enda innbjørnsnummerne løte. So if you are moved to come by God, you come. Så om du har kjent kattel godt til det å komme, så kom. Thank you. Now, in a moment, we're going to dismiss. Nu om man løte, så får vi det skiljast. It's been a long night. Hette vært et lengt kveld, I'm very aware of it, og det jeg ser være vi, from 8 to 10. fra 8 til 12. And yet it's worth it Men korsene det har vært av vers. because we're dealing with the eternal lives of people. Så det er evige løyve til folk There's som a, vil handle vi. a preacher is going to come and lead us in prayer. Nå en prediker med som leier oss i bøn, And then those of you who are here, og de som her you'll framme, be counseled here, Alan. You're going to be counseled right here. de får være rad for her, They'll give you right some here. literature, De får gjøre noen litteratur, have a prayer with you. have en bøn vet du. If you have a question, they'll try and answer it. Om det har en spurningar, så får jeg røyne svære dem. Before the band comes to pray, Nå en maveren kommer at bia, could you please hear this one last thing? så kan du gjøre så vel og høre det her, det senest i årene. If you opened your heart to Christ, Nå du lät ditt hjärta upp för Jesus, but you did not come forward, men du kom inte fram, for whatever reason, och han säger att orsöken vär, why don't you take the card that was on your seat? så tek korset som la av sätet tøyno, Put your name and address, så la av stolen og set navn og adresse av her, and then just put the word yes. og skriva så ordet til høyre, ordet ja, Put yes, ja, and then put a circle around og it. skriva så en sirkel Just ordet, leave it on the chair, og legg så korset atter av and stolen, then one of my team members or my son en av mine samverska månen, kanskje min soner, will come and pick it up, vil komme og henta deg. because I would like to be in touch with you by mail. Så jeg ønsker å ha samband med til per brev. So if you made that decision, Så om du tok hese avgjør, but you didn't feel inclined to come forward to talk here, men du kjente ikke så leis å komme fram her og ta seg videre. don't leave without giving me your name and address so we can write with you. Så fær ikke av sted åtna djeva okkur navnet og adresse så vi kunne skriva til tog. Now we'll have a prayer, Nu får det hava en bøn. and when the prayer is over, you can go home. Og ta i bønnen iver, så kunne det færa. But come back tomorrow night, Men kom atter i anna kvöld. the last night of this mission. Senasta kvöld er fundarød. Those of you who are up front, please don't leave, Til som her framme, ikke færa enn. because the counselor will approach you
Så rådgiverne for å kontakte to have a dere little quick talk with you. og ha en lite prat med dere. Lad dere nødt bia sammen. Gå og fær okkara vi kommer atter til den i endan hesar alvarsam stund, Herre. Og vi takkar der fyrir at du talar til gjørst okkara. Gå og frelsar okkara, takk for at du døy for okkara Golgata krosset. Og Herre, vi ber deg innarlig om så løte, Herre, at du talar til hver åndsdagen, til vi talar så alvarsamt til han unga, eller til unga. Og fær det de som skulle føre løyve vågjere og bære tjauen oppe. Og Herre og frelsar okkar, vi ber for løyve tarra. Vi ber deg om, Gå Jesus, at du grøyper gjørst og tarra, og løyve tarra. Og fær okkar, vi takkar deg for at deg, som i hjertan eller åpenlust av til støve for te. Og vi ber deg innarlig om å løye deg løyve så du ønsker at jeg skulle genka. Han vet som du stund ut for deg. Og frelsar jokkar det nekar inni her enn som ikke tidsis av støve. Eller hina i høllini. Så ber vi deg innarlig omferd at let nu hesa løtna være nu der taker mot det her. Du nu en leilig løta. Og gå frelsar jokkar, vi ber deg innarlig om hetta. Vi takkar deg for hendan båskap, feir. Vi takkar deg om hendan røyna båskap. Og Herre, hvis vi har vært rønt løy til djever og kom dirve, og tog bia vi for sånne ungdom som et øye, sånne kæra land i okkara. Djev dem røyn løyka. Djev dem Jesus og hjarta. Vi bia til innarlig omtak og feir. Og vi takkar deg for så rødd som er kommet så lengt fra Lyg og Argentina, at tala til okkara gode frelsare fra himmelen og nev. Sikna okkon, og vi takkar til her, og Jesus er navnet, og bia for landet og folk i ødlen tøymen som styra, eller stjøtna landet i okkara. Vi er ikke at om ødlen, vi takkar til her, og innan for enn og Jesus er navnet. Amen.